jeg fikk beskjed om å spørre deg hvordan det går med knekkebrødlåta di. Du, den har sjelden sjekket, ass, men ja. Den I går var greit, tror jeg. Altså, det jo noen sånne hardcore-fans der, som... altså, folk I NRK skal slippe out hva det men han sa sånn, du, den låta her, den har alltid på dassen når det fest. det kompliment, eller det diss? Nei, jeg vet det, fader, men han bare sånn starstruck, han sa han. Han gjør det? Ja, ja. Nei, gøy, det, altså, fader, ass, den... Jeg la ut gått en plate I 2015, eller? Det ganske lenge siden. Ja. Og denne platen heter Garskutt. Og den, ja, det som var kult med den var jo at jeg lagde jo 8 låter. Ja. Og det var jo for å pinne seg inn på eventmarkedet, som gjorde mye på den tiden. Vi var mye konferansier. Ja. Og så ville jeg gjerne ha en låt. Så sa jeg, ja, men kan jeg ta en låt? For jeg alltid, altså alle, hvis du går hjem med den platen, så det alltid en låt som kan passe til et eller annet. Yes. Trist, seriøst, hyggelig, det, ja. Så det julelåt, så lagde jeg sommerlåt, ja, så, ja. Det for jævlig smart, da. Ja, da, men, ja. Ja det var, men det var gøy, da. Jeg jo egentlig musiker I bånden, da, vet du. Ja, jeg så det, at du har studert I Liverpool og sånt. Det fant jeg ut I min Wikipedia-research. Oi, det såpass seriøst. Jeg går på Wikipedia, ja. Jeg har vært på Wikipedia I dag. Tatt en kaffekopp og gått inn på Wikipedia. Det var... men altså, det jo en interessant reise du har, da. For eksempel, alle forbinder deg med reality-tv og programleder-greia, men altså... musikkstudier og Spotify-releases og noe politiker og aktivist, og det skjer mye I livet ditt da. Ja da, så har jeg drømme mye på med ja, det jo invest, sånne boliger og sånt har vært I stor interesse da. Elsker du inn på eiendomsmarkedet også du? Ja, jeg synes det jo veldig spennende da. Hvor du støvsugleiligheter du da? Ja, nå det Ålesund. Ålesund, ja. Mm, for det litt hekt der jo at Ålesund har ganske høye leiepriser, men veldig lave kjøpspriser. Aha, så, så da, men kjører du Airbnb eller kjører du langtidsleier? Langtidsleier nå. Ja, prøv å kjøpe hele gode bygårder. Å ja, gjør du det? Ja. Så har jeg en, ja, så ikke blir bla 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 for mye her da, men jeg har fast dårlig feedback I greien her. Hæ, var det der? Ja, sånn der, jeg synes det var sånn der, hørte meg selv litt... For mye eller for lite? Nei, kanskje lite, jeg vet ikke. Hvis det sånn her da? Der da, bedre, ja, kanskje bedre. Ja, det er jo et trikk som kanskje bruker den her... Du, altså, når man bruker headset, så blir man nærmere hverandre. Ja, jeg synes også det. Ja, og så slipper man å... For det litt langt unna meg, men det hyggelig også. Ja, jeg helt enig med deg. Det altså, når det kommer til interiør I studio her, all kritikk berettiget da. Så det kommer inn et sånt... jeg får se om det blir eikebordet, valnøttbord, nå skal jeg kline til. Nå gjør løftet til meg selv, så skal det se ordentlig ut, for dette her jo liksom billig spon, ikke sant? Sånn, dette alt NRK-møbler. Jeg tok jo bare... Jeg bare tok alt fra gratiskjelleren til NRK, bare skitt rett inn her, så jeg tenkte jeg bruker hele penger på kameraen og mikrofonen og sånt. Ja, smart. Sluttpakka, rett og slett. Det var bord. Yes. Ja, det nice. La sluttoppgjøret. Ja, for dere flinke faktisk på moderne media I byen. Ja. Har du vært inne der? Jeg har vært på... Ja, både, mener du det gamle steder eller nye steder? Det sikkert gamle, lenge siden jeg har vært der. Ja. Synes det fint, det? Det vel koselig. Det sånn, da gikk de med sånne tøffler inn og, ja. Og hele pakka, men det litt freshere der de har flyttet nå, da. Ja, ok, men studioet ser like den ut, eller? Nei, det ganske mye. Det sånn, det ser at moderne media har gjort det bra nå. Nå har de ja, okay. Hjemme, og det har gått litt I sentrum, så nå har liksom den skjermen borte. Nå har de bare... Nei. Fuckings high profile podcast-firma dine. Skjønner, det der du vet om et halvt... Du jo... Er ikke en av de største I Norge snart, da? Ja, jeg ligger oppi der. Jeg prøver ikke å følge så mye med på stats og podtopp og sånt da. Det jo litt oppskrift liksom, å holde seg unna det greiene der. Ja. For du blir så bevisst på det. Så nei, det jo moderne media, det jo Jim møter sjefen der. Ja. Han prøvd å få inn I studio her, men han litt sånn, han kjører sin, han, sånn, han har 6-7 sånne nisjepodcaster han driver på, så sånn klokkepodd og historiepodd. Og, er fotspalleren på med hva, eller? Ja, fotball, tror jeg, alt mulig. Ja. Altså, ja. Altså, tegn på at det går bra. Nå spiser han lunsj og middag på sommer, vet du. Nå har han steppet opp. Åh, oh, såpass, ja. Ja, men han liksom finansgutt I bånd, vet du. Ja, så, han smart greker, vet du. Ja, ja, ja. Ja, altså, han vet hva han driver med. Nei, jeg heier så sjukt på folk som lykkes I. Ja. Og det synes jeg vi skal gjøre mer da. Ja. Folk ikke gode nok til det I Norge, kanskje ikke verden heller. I Amerika folk litt flinke til det. En annen kultur. Ja, det det. Hvordan gjør du det? Hvordan heier du på folk som skal få til det? Nei, det vet jeg ikke hvordan jeg sier at det bra. Altså folk forteller noe og sier, wow, så bra. Jeg prøver ikke å få noe sånn der kjip fyr på det. Ja. Men jeg prøver bare å heie på det. Jeg kan til og med dele ting som folk lykkes med. Mm. Og kjenne inn I hjertet mitt at jeg skal ikke være misunnelig på noen andre som lykkes. Ja. For jeg får det ikke dårligere av at andre gjør det bra. Nei. Men hva var det du egentlig skulle bli, ja? Altså, hadde du en plan? Ah, vet ikke, jeg begynte jo med mediegreier da, når jeg var sånn 13, 14, 15. Ja. Radioreuma,
TV Romsdal. Hva samme med meg? Ja, Åndalsnes Avis. Lagde sånn ja, jeg var ikke så vaksen. Jeg lagde mer sånn radiosending på kassettspilleren hjemme. Ja, det har jeg gjort. Ja, ja. Det var det gøy. Mixtapes. Ja, ja. Vi sendte inn en sånn mixtape til P3 husker jeg, den var sånn 16 år. Hva gjorde det? Jeg fikk til med svar, vet du. Og hvem var det svarte? Husker du navnet? Ah, jeg lurer på hva han Rong Lien, yes. Hva det? Marius. Ja. Det stod sånn, dette var ikke så bra. Er det sant? Ja. Men jeg synes jo, jeg elsker jo altså, skikkelig konkret kritikk. Ja. Altså, jeg hater jo egentlig skryta. Ja. Det, da blir bare sånn, ja, drit i det. Det var så morsomt, fordi du fikk sikkert tilbakemelding på den tiden hvor Peter liksom var på sitt hermetegn kuleste, men ja. Også på en måte laveste lyttertalen, tror jeg har hatt noen gang. Ja, for det var rett, ja, ikke sant? Ja, ja. Så det var en sånn, det er sånn en vanskelig terskel for liksom P3, sånn identitet, hvor kult skal det være i forhold til for liksom, hvor bredt ut skal du nå, da. Så det er sånn evig interne krigen der ja, ja, ja. I alle år, da. Det liksom sånn du har det, da. Her? Ja. Nei, her er det ikke noe krig i det hele tatt. Her er det bare harmoni og... Ja, men hvor bredt skal du nå? Skal du gå kommersielt? Skal du gå knall, du smal, sånn? Jeg tenker veldig lite på det her, ikke det hele tatt. Ja. Ja, jeg tenker, altså gjesten, tematikken, må interessere meg, og lengre det går det ikke. Nei, sant. Så jeg har smale ting, og alt liksom fra demens til ufor, til vindkraft med deg, og til liksom, ja, bare alt som ikke bare tenker sånn, ja, det der kan jeg snakke 2 timer om, det har jeg lyst til å lære mer om. Yes, let's go. Det tøft. Så det veldig sånn, jeg tenker, så det, og du vet jo liksom, hvis du skal ha store tall, så er det ta inn store komikerprofiler, eller politikere, eller et eller annet sånt, ja. Så har du tallene med det blir jo fort. Skal du snakke med de om det? Liksom. Ja, for jeg så, eller begynte oss, og jeg synes det er kule gutter, da må jeg si, både han Gauteshow og Morten Ram og Bård Ylvesokker, alle de tre vet jo godt hva vi er. Ja, ja. Men podcasten var ikke så gøy. Nei, det ble ganske midt på tre, men det ble for mange i studio. Vi hadde jo egentlig tenkt å ta Morten og jeg, så foreslå han bare, vi kommer alle tre. Jeg var sånn, jeg har akkurat kjøpt nye mikrofoner, tenkte jeg, vi prøver 4 stykker og se hvordan det funker. Ja. Men jeg tror hvis det skulle funke, så måtte vi ha en mye mer sånn kompisramme, litt alkohol, ja. Og så snakke om litt mer random things. De var der for å plugge litt fasan og litt sånn. Det var jo ekstremt, det. Og så seriøst, det var nesten litt rart. Ja, det ble sånn, og så er det liksom tre personer du har lyst til å høre mye av individuelt, og så kappes de om ordet, og så kjører Morten show. Altså, så det ble litt sånn, det ble da. Og så er det sånn, men det er litt sånn gøy med podcast. Ja, det er sånn der, du fucker opp på noen ting, og noen ting bare, oi, dette her funket, og så er det liksom, det er ikke noe kostnad å feile. Og så hadde Masse Larsen her for et år siden, var det ikke? Ja, pornopongere, Masse Larsen. Ja, han kjenner jo godt. Ja, gjør du det? Ja, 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 oi, ja Masse det, ja. Way back. Oi. Ja, ja. Var det altså fra sjekketida liksom? Eller? Ja, altså han var jo i Dagbladet, når jeg vant Farmen i Back in the Day i 2001, så han var en av de første som intervjuet meg. Oi, er det det, ja. Og så intervjuet jeg han i zone 2, når han kom med pornopong, for da var jeg jo i sånn talkshow-host hver dag, 5 dager i uka, vet du, på TV2, fra 4:30 til 5, hadde sånn 440 sendinger, bare boom. Fy faen. Da var han inne, og så snakket han med boka. Og så har vi holdt litt kontakten etter det, for jeg synes han er en ekstremt fascinerende fyr. Å, fy fader. Så, og det er det han kommer frem til, og er jo dritt, altså det er jo spennende ting. Mm. Og han blir jo, han er jo seriøst blitt med forskningen sin, og så ja, er han litt hullebok ellers. Og det synes jeg er veldig tøft da. Veldig fri sjel, ja. Og veldig mye morsomme meldinger som kommer inn på inboxen min sånn fredag, lørdag og kveld, det skal sies. Så der er det mye, men han er jævlig skarp, jævlig kjapp. Ja. Og så er det liksom, det er kult at han har tatt hele det der overfladiske sjekke-game, porno-pung-universet, og jo godt liksom tyngre universet med sånn kjønnsforskning. Det synes jeg det er props til han, altså. Helt enig. Ja. Og jeg er jo en sånn straight-face-fyr, men jeg synes det er utrolig spennende å leve gjennom andre. Å få være med på historien, altså, og måten der han tenker på, eller andre tenker på, som er helt annerledes enn meg selv. Ja. Jeg blir jo ikke skremt av det, jeg blir bare djupt fascinert. Ja, gjør det. Ja. Så det er litt sånn som du, at jeg kan jo sitte og snakke, altså jeg er jo, jeg kan snakke om meg selv, liksom, men jeg er mye kulere å høre med andre. Ja. Så det er litt spent i dag da, hvordan det går til her, for jeg kommer til sikkert å stille like mange spørsmål tilbake som du stiller. Ja, det må du gjøre. Ja. Men er du, jeg vet veldig litt om privatlivet, sånn. Er du veldig vaniljeperson, eller liker du liksom å teste ting, og er du liksom, har du prøvd det meste? Liksom? Ja, sånn da. Ja. Altså, jeg har jo ikke vært, jeg har aldri prøvd snus, aldri prøvd røyk, aldri prøvd dop, liksom. Du drikker ikke kaffe heller? Nei. Det er jo ingen av brødrene mine gjør det, og ikke fatteren. Så jeg tror kanskje det er en genetisk greie at vi ikke liker kaffe. Eller oppveksten. Er det sånn, ja, det kan det miljøet selvfølgelig, men mutteren drakk jo kaffe, banka ned på liksom. Han gjorde det. Ja. Men det hadde vært fristet liksom, fordi jeg har også tenkt sånn der, hvorfor har ikke jeg liksom tatt narkotika? Og så sånn der, nei, liksom, så jeg har aldri blitt særlig spurt eller vært i et miljø som har gjort det. Det tror mye det vi gjør, at hvis det liksom, alle venner mine hadde drept meg, så er det sånn, nei, prøv det ut. Ja, ja. Men aldri trengt det kanskje. Ja, jeg har jo vært både i musikkmiljøet og TV-miljøet. Ja.
Hva er verst? Og, altså, jeg vet ikke, men jeg jo så naiv, jeg ser jo fader ikke. Jeg har enda ikke sett en strip kokain I mitt liv. Du, det var jeg også. Ja, det? Ja, så ingen spurte meg, og ingen bare sånn, fy faen, var mye cola på den festen I går. Bare, var det det? Ja, hvor var det hen? Altså, hvor var de hen? Ja. Og, ja, de var på do da. Ja. Men så jeg har blitt flinkere til å liksom, se på pupiller og øyne, og hvem som girer seg opp, og den endringen jeg har blitt mer bevisst på, så det lettere å se hvem som faktisk gjør det. Jeg synes det litt interessant, for det kan fort liksom bli litt sånn, kan fort liksom... trekke til folk, tiltrukket av folk som litt ekstraordinære, som sier et eller annet sånt, som jeg ikke har hørt før, som kan ting ikke, og så blir det sånn, faen, dette spennende menneske, og så finner ut at det veldig mye andre greier jeg ikke har lyst til å være en del av, som for eksempel liksom, umoralske aktiviteter, eller liksom, veldig mye narkotika, eller liksom, enormt mye alkohol, mye ja, damer, liksom, så sånn. Ja. Det, men det liksom... De tingene finner man gjerne ute liksom litt etter hvert. Ja. Men, den blir veldig trukket mot ja. Annerledeshet. Mm. Og gjerne mye energi. Folk som har masse energi og gjør andre ting, det synes jeg kult. Altså. Men det ofte en løsning på at du liksom, må tilbringe liksom, kort og intens tid med disse menneskene her. Ja. Og så er det så veldig lite forenlig liksom, med det liksom, A4 vaniljelivet mitt. Da. Ja, for du men du har jo gjort mye rart, du har ikke? Nei, ikke så rart. Jeg tror jeg har gjort mye... Er du så straight som du ser ut som? Ja, jeg vil si det. Ja. Jeg vil si det. Jeg har gjort, liksom, gjort mye av tingene jeg har lyst til å gjøre, men jeg har ikke gjort noe sånn særlig ekstremsport, ikke noe drugs, ikke liksom reist verden rundt, tatt noe friår eller greiene der. Har ikke det? Ikke de her? Nei, veldig lite av sånne syke ting. Nei, jeg har gjort mye syke ting, jeg kan ikke snakke om det engang. Syke ting, liksom Lille Marius dukker opp I nyheten, så føler jeg liksom, har levd verdens kjedeligste liv, ikke sant? Det sånn at ja. Det... Det en sånn med diplomatpass som bare har kjørt på. Liksom. Ja, han har hatt fripass I pressen også. Ja, tydeligvis. Men ja. Det sånn der har jo norske pressen ganske sånn der, høyere terskel for å skrive om sånn type utroskapsskandaler I Norge versus altså, Tyskland og England. Ja. Og sånn, så det jo faen meg helt industri, ikke sant? Heldigvis, ja. Ja, det absolutt. Mm. Og så det veldig sånn... Ja, jeg synes det en bra linje å holde seg på, da. Men det en måte hvor mye man skåner, liksom, for det jo sånn, sånne ting sånn, at det plutselig bare koker over, og så kommer alt på en gang, det jo ikke så spesielt heldig det, eller? Nei, da, jeg har opplevd min sherry av pågående greier. Back in the day. Ja, back in the day, ja. Eksempler? Eksempler, ja, vil du ha? Eksempel. Ja. Jeg ble jo, ekskona mi var jo samme I god stund, når vi begynte å møtes, så opplevde jeg faktisk på ordentlig en fotograf I busken. Oi. Ja, det var gøy. Yes, på paparazzien. Ja, ordentlig. Yes. Og så kom det på forskjell å si og høre at jeg hadde vært der da, hos henne. Og da tenkte du, nå det alvor. Ja, da ble jeg jo innkalt på kontoret på TV2, og så sa jeg sånn, hva skjer her, for hun var jo deltaker I det programmet som vi hadde, men det skjedde ingenting på det programmet, sant? Men det var jo etter det programmet ferdig så møttes vi på date og sånn. Ja. Da ble det filmet fort da. Og da sa jeg sånn, det fint hvis du blir sammen med henne en stund. Du sa så TV2-ledelsen der. Du blir kalt inn på teppet for å få den meldingen. Ja, altså ikke skulle bare være en fling da, for da var det ikke verdt det, men hvis vi var sammen, så var det greit. Fy faen, det var sånn, det eneste jeg tenkte på, det ikke hvordan liksom, du har det, eller hvordan det går med deg, men det sånn, sånn TV2-ømdømmemessig, så det bra for oss ja. At du gjør dette. Ja, og så ble du gravid på tidspunktet, og så dro vi på sånn tidlig sjekk som folk gjør. Ja. Og den samme kvelden, så sto hun faen med Se og Hør utenfor kinoen vi kom fra og lurte på hvordan det gikk. Fy fader. Og det litt spesielt, for det var jo en privat klinikk, og det var ikke noe, mye folk der og sånn. Er det sant? Sånn? Det Se og Hør, men holder de på enda sånn nå? Med deg? Nei, på et tidspunkt så gikk jeg inn en deal I. Hva gjorde det? Mm. Hvordan foregår det? At du får penger for å stille opp, og så... Holder de seg unna? Yes. Hvor mye penger det snakk om da? Det ikke mye lov å si. Men det var bra betalt. Det. Men ofte sånn, har folk fått betalt I IKEA-møbler? Også? Jo, altså, jeg vet ikke hva folk får betalt og hva det som skjer, men... Ferieturer og sånt? Altså, ja. Altså, ja. Det, I forhold til hva folk tjener, ja. Så det en bra deal. Og det var bedre før enn nå, men det er fint. Og det ga meg sjelefred, så det å selge sjela meg litt på det, det ga meg sjelefred da. Ja, det ser jeg jo. Men hva forplikter man seg til å stille opp så mye I løpet av et år? Liksom, eller hva? Ja, da fikk vi en avtale på at vi skal gjøre det og det og det, og så var det greit. Og så får du litt kontroll, da, redaksjonell kontroll på produktet. Men konfererte du med andre som type kjente folk som hadde liksom, gjort det samme? Så det var godt tips, liksom? Ja, jeg har jo heller konfererte. Du har jo snakket med folk opp igjennom, og du ser jo hvem som har gjort det og ikke gjort det. Ja. Og jeg har vært veldig lenge ikke gjort det, men så tenkte jeg at jeg skal ha noe...
och göra det. Så de som inte har gjort det, det är de som blir fotograferat från busken och får jävla med dritt då. Ja, så är det någon som inte vill helt stå vid att ha gjort en sån deal. Så får du såna fake paparazzi-bilder. Och det syns är gøyeste. Då ser du han där, han har fått så sjukt betalt han för att gå där för att se att han har en ny style och det är liksom det är lite för många bilder, lite för nært till att du ska vara paparazzi då. Så det blir lite sån, okej. Men folk må bare få båten sin til å flytte, liksom. Det helt greit. Det liksom, det der, det der, det terskeren her, liksom, det et sånt primetime-program på NRK, eller TV 2, så begynner du liksom å komme i faresiktet for liksom at paparazzer i busken og sånt, da. Jeg har fått før, jeg vet ikke om det er sånn. Jeg vet ikke om det er noe som er, jeg føler at det blir så kjedelig nå, for, så det, for de fleste gir jo så full gass på sine egne medier, uansett, det er ikke å ta bilder av. Nei, det er sant, det. Hun, hva heter hun, Dubai, hun driver jo filmer på Snap når hun er på date. Så, ja, hon drar ju in pengar på Snap då, så synger det liksom. Så influencerne med liksom sån med Instagram och deras OnlyFans har liksom bara de har liksom vad heter det sån där när du ödelägger disrupta hela se och hör businessen. Ja ja, det finns ju nästan inte såna paparazzi längre. Det håller vi heller för att du har ju allt ligger på Instagram oavsett, mycket närmare än där får till. Ja, fy faen, det är också kulturen på snudd så att man istället för att bli tagit bilder så bara gör man det själv. Ja. Bretter ut privatlivet. Jennifer Aniston var en av siste som, bare det er ikke siste, men hun var veldig sent ute på Instagram. Ja. Jeg vet ikke hvor mange sekunder brukte på å få en million followers, men det var jo raskt, ja. Jeg tror Ronaldo satte en ny rekord for en million følger på YouTube. Så jeg. På et par minutter. Ja, det var helt drøyt, ass. Og så viste han frem liksom det her troféet til barna. Ja. han er en bærekraftig type. Det er en hashtag på han. Men, det der, men du merker at det roer seg litt sånn der, det der være kjent greiene, eller som er, ligger liksom i bakhuet hele tiden, du må passe på hva du gjør. Altså, jeg har vært kjent siden jeg var 20 år, cirka. Ja. Så det har, måtte, jeg kan ikke huske så veldig lenge at jeg ikke har vært sånn offentlig person. Da. Mm. Men det er jo veldig deilig å ikke være på TV fem ganger i uka. For det gjør jo at folk ikke legger like mye merke til lenger. Ja. For før var det så stress å gå litt på Karl Johan, og det er jo ikke noe lenger. Nu kan du kan du ta bussen och se att någon snur sig men det är inte alla hela tiden. Så det är väldigt stor skillnad och gör det mycket familjeliv enklare och gör det enklare att gå ut med någon. Du tvingar inte helt till att sätta av en ring för att du ska få vara i fred. Så det är flott. Så deilig, da. Men det har ju så jag känner det har liksom liksom skada eller kanske säga men ja, det jeg går inte ut liksom. Nej. Det är ju inte det, alltså går ut på byn. Inte det. Nej nej. Fulle folk, det er trøbbel, liksom. Ikke nødvendigvis for at jeg skal slå meg eller noe, for det er sjelden det skjer. Ja. Jeg har fått en, men det er sånn, ja, det er, terskelen blir lav, altså, når promillen går høy for å ta kontakt. Ja. Og da er det mye tid som går bort, da. Ja, jeg ser den der med debi. Altså, det er jo sånn en annen pris, altså, det er sånn der type, vet ikke hvor mange sånne ganger det to damlige har vært i nyhetene, på grunn av en sånn boligbyggesak eller et eller annet sånt. Ja, ja. Og det var det som jeg googlet der, det er sånn der ulovlig bastu. Så det blir nysg, så må du liksom kommentere det. Ja, ja. Sånt, sånn. Jeg tenkte egentlig mest bare sånn, faen, bygger du ulovlig bastu? Faen, my man, altså. Ja. Fortell om det. Ja, det var... Hva skal jeg si om det da? Prøver jo, når du bor på bygda, ja. I Isfjorden, og da vil du gjerne prøve å få den lille gården der til å få et inntekt da. Mm. Det er helt umulig å få inntekt med å drive med dyr i Norge. Altså det skal mye til da, skal du ha det som hobby og ja, virkelig gi gass da. Så tenkte jeg, ok, bastu, en elva der, fint, aldri brukt ut noe annet. Kan folk sitte der og hoppe ut i elva og komme opp igjen? Ja. Kom i det. Så bare satt inn der, var på jul. Den jo på henger, vet du. Oh, ja. Og da tenker jeg at da det jo greit. Mm. Men så er det jo ikke helt greit. Det er greit hvis det er 8 uker, men over 8 uker så blir en henger sett på som et fast installasjon. Ja, okay. Selv om du flytter den 10 meter, så er det på samme eiendom. Det er så mye regler. Du aner ikke, det er så mye da. Jeg tror på. Så jeg brukte jo liksom ingeniør og sånn da, for å få søknaden riktig. Men det blir jo et eller annet feil uansett. Så bygde jeg et anneks, som var da, hva var grunnen til at det ikke var godkjent da? Jo, jeg glemte vel å se på den 1000-årsflommen. Jeg tror det er så greia. Ja, vel. At jeg glemte å sende inn et brev som viste at 1000-årsflommen ikke skulle ta den hytta da. Åja, i alle dager. Ja. Men det er på din eiendom dette her, ikke sant? Ja, ja. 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 For at egentlig skal du kunne sette opp en annex bare ved å kunne sende inn en søknad, eller sende inn et skjema. Ja. Hvis det er under en meter over bakken og under 50 kvadrat og alt det greiene der. Ja, ja, ja. Så jeg gjorde jo det da, men det var ikke bra nok, eller det var ikke gjort riktig. Så jeg glemte at jeg måtte ha skredrapport og 1000-årsflomrapport. Så det kostet mye penger da, vet du sant? Jeg har brukt 300 000 eller noe sånt på søknader da, og ingeniører og sånn. Og det blir jo dyrt da, vet du, for folk.
och driva på med sånt ting på liten gård och så ska vi prova få en liten aktivitet för få in lite pengar sant? Ja ja ja. Så förstår jag ju att planbyggningsloven må vara ordentlig och fin och sånt. Det är inte det det går på heller, men det är vanskeligt. Ja. Mm. Det som så sett för en sån legmans bunnivå från mitt ståsted då man så sån som att sätta upp en bastu eller sätta upp något på egen egendom. Hvor svag står liksom eiendomsretten I forhold til liksom hva man trenger egentlig godkjennelse for? Da. Det sånn, det sånn rart hvor mye myndigheten skal blande seg med hva du gjør med din egen tomt. Da. Veldig. Og det føler veldig på det, altså. Det gjør jeg faktisk. Ja. Og særlig, jeg føler litt en krenkelse når jeg har vært borte. Vi drar jo bort på ferie ofte på vinteren, et par måneder til Thailand og sånn, og synes det digg. Og så kommer jeg hjem og ser at det har vært folk på eiendommen min og tatt bilder uten å si fra. Og så tenker jeg sånn, det jo litt sånn, det greit? Ja. Og så, sånn, og så, får jeg, så søker jeg om å få deres bastuas plassert da. Og så kommer det sånn, ja, jeg har gjort alt som jeg har fått beskjed om å gjøre. Ja. Det ikke noe med mål. Og da sånn, nei, kom på en ting til. Biologisk mangfold I elva. Det kan hende at den bastu kan true det. Tenk sånn, du sikker på det egentlig? Ja, ja. Så vi får en 40 000 til da, for å få en biolog til å gå over og sjekke at skal, den hengeren der utgjør ikke en umiddelbar trussel for biologisk mangfold. Det litt spesielt, ass. Men nei, det høres nesten ut som det lettere å få opp noen vindkraft, noen vindmøller opp på et fjell der enn I bastunnen. Ja, veldig fin overgang, ass. Ja, det var smooth. Det var fin. Det det, vet du. Det noe som jeg var jo I går I Sandnes, Tysvær, Stavanger, og møtte folk som bor nært vindkraftanlegg, og snakket med deg. Og det jo det jeg sier, da. At her fikk vi ikke engang nabovarsel. Før vindkraftanlegget stod der. Yes. Det ganske spesielt. Ja, det ganske... Ja. Og det enorm verditap av eiendommen der, sant? Fordi at det jo ingen som har lyst til å bo I nærheten av vindkraftanlegg. Så der det jo gjort undersøkelser eller forskning på det, som viser at til nærmere du kommer, til mer synk boligen din I verdi. Om det 25% eller 40%, det kommer et annet på om du I Norge eller Sverige, eller hva undersøkelser som gjort. Men det snakker om et betydelig verditap. Og... da du ikke tatt med de boligene som ikke blir solgt. For da det 100% tap. For det kan ikke selge, for du har ikke råd til å kjøpe noe nytt. Du får så lite på huset ditt, at du vil ikke ha råd til å bygge noe nytt, eller du har så stort lån at du vil ikke matche verditapet på huset ditt. Og det ikke riktig. Det ikke riktig, ikke bra. Sånn skal det ikke være I Norge. Da. For jeg snakket med et par I går som hadde det fine småbruket, og hadde sånn jenta på 24 år, så jeg bare, vet du hva? Det her var paradis på jord. Yes. Og så kom den, vifta begynte, Nei, det de der solskjermene, det går ned. Åja, det gjør ikke det. Ja. Nei, det går automatisk. Ok, hun en 24 år gammel jenta da. Hun bare satt der og sa hva jeg skal. Hadde verdens beste barndom. Elsket jeg, så seg frem til å flytte tilbake hit egentlig. Mm. Nå 24 år, og kan ikke vente med å dra fra Tysvær og aldri komme tilbake. Og mora sitter jo nesten og griner sant, på siden av å høre på det her, for det jo hardt å høre da. Mm. Men hun mener det så seriøst. For at det altså som hun sa, det akkurat som en helikopter som aldri landet. Og du sitter inne I din egen heim, og du kjenner at det vibrerer. Du våkner om natta og har hjerteslag, og så vet jeg ikke helt hva det for noe, men det altså den der, om det vibrasjon, eller om det hva det for noe, jeg vet ikke, men det noe som, en lavfrekvent lyd da, som går gjennom alt, som treffer deg i en eller annen plass I hjertet, som jeg sier, eller i ryggmargen, så du våkner med en sånn litt angst, en nervositet. Hun, sa, hun forklarte det som at, jeg får den samme følelsen I kroppen som når jeg skal inn til tannlegen og grua meg. Yes. Den våkner du med, når den vindretningen på en spesiell måte. Og, sånn da. For da, og det ikke nødvendigvis at du hører en kjempehøy lyd, men du bare kjenner at det uro I kroppen. Og når du har ikke sovet godt da, på et år, du blir jo preget av det, og det så jeg så godt I øynene på deg. Mm. Jeg så sliten ut. Mm. Og det var ikke fordi jeg jobbet seg hjert, men fordi jeg ble sliten av å være I din egen heim. Og det drøyt altså. Det jævlig drøtt. Mm. Jeg tenker på I de Bærum her, hvor de driver hele tiden og skal bygge ut en E18, og, de driver, og da kjøper de opp, altså det jo 10-20 år før de helt tatt skal sette en spade I jorda, kjøper de opp boliger langs motorveien, river og står I, ting blir som, altså det blir overprisa da, sånn at du kjøper det ut for en sånn ganske høy sum. Og det her, at det ikke liksom, det en helt tatt en opsjon, at sånn, nå skal vi dundre opp 15 vindmøller rundt der du bor, du villig på liksom, og det ikke mange altså, I nærheten I forhold til hva det Oslo og Bærum og Asker her, hvor faen hvor det dyre boliger ja. Så sånn der, det ikke engang på bordet at du plutselig et boligfelt eller en bolig eller noen hytter som har vært der I generasjoner, og så det verdiløse for at liksom det står noen fucking jævla turbiner der. Du får ikke noe kompensasjon. Og så spør du sånn, ok, nå har naboen, han grunneier, han har fått en støymåler på huset sitt, ja. Og av og til så skrur turbinen av når et støynivå går over et visst nivå. Ja. Men, de får ikke vite hva
støynivået det får ikke, vi får ikke vite dataen på den måleren. Så jeg stoler jo ikke på det riktig, for jeg føler jo at, bare at lyden blir høyere og høyere igjen. At bare så det, denne tilliten til utbyggeren jo under null da. Så og sier de, ja, kan ikke bare dere få en støymåler da? Mm. Kan utbyggeren bare få det, så kan dere se selv hvor mye støy nå, og da skrur den av, og så kan dere gjøre det i målingen. Nei, det ikke utbyggeren interessert i det hele tatt. Nei. Så dette jo NVE og myndighetene sitt ansvar, synes jeg, da, å ta tak i det her. Men altså, kommunen har jo sagt ja, ikke sant? Det ja, hvem har sagt ja? Ja, det ikke gøy, for i Tysvær så sa jo kommunen nei, for det litt sånn back in the day før, for i plan- og bygningsloven, nå skal jeg bare ta det veldig kjapt. I fjor, 1. juli 2023, så ble det endringer i plan- og bygningsloven, slik at vindkraft er nå med i plan- og bygningsloven. Da må også kommunen si ja til vindkraft for at det skal bli. Før det kunne staten kjøre over. I Tysvær så sa kommunen nei, staten sa jo, her skal det bli vindkraft. Mm. Så det var jo litt sånn overgrep mot Tysvær kommune da, selv om de sa nei, så sa staten jo, her skal det bli. Det ikke bra. Og det det som på bordet nå. Mm. For nå vil jo Fornybar Norge og regjeringen at kommunene skal få såkalt utredningsplikt. Huh. Ikke sant? For de vil rett og slett at du skal ikke bare kunne si nei, for du vil ikke ha det. Du må sette i gang en utredning, og så noen må bruke masse millioner på å si at dette er kjempegod greier, og så kan du si nei. Det gjør det mye vanskeligere å si nei, sant? For det noen som har lagt 10 millioner på bordet i kommunen din for å lage muligheter for det. Og, så, og den konsekvensutredningen er jo da betalt, hittil i hvert fall, av utbygger. Og da ringer de til deg som de vet ikke det resultatet som du ønsker. Og de som lager deg konsekvensutredningen, de skriver jo det som, de ønsker, som utbygger ønsker. Så hvis jeg skal si sånn, dere må finne ut om dere går kongehjørn der. Ja, ok, vi fant ikke kongehjørn. Vi så 100 hubro, men det var ikke, vi var ikke med liksom i spørsmålet her, så da droppet vi det. Og vi fant masse røde lister og arter, men det er hemmelig hvilken det er. Altså det er sånn, det er mye rart altså, disse konsekvensutredningen. Og det skal jeg lage en ny video på etter hvert, som vi bare skal gå gjennom. Og det er derfor vi sier da, imot i Norge, at du trenger ikke konsekvensutredning for å ta et verdivalg. For at den konsekvensutredningen har kommet til å si god stemning med vindkraft i din kommune. Mm. Fy faen, det er, altså, men, altså, det er, men er det vanskeligere å få sette opp landvind nå enn det har vært tidligere? Altså så har det ting bare som den landvinden som er allerede bygd nå, har den bare kommet liksom, ganske udemokratisk på plass? Både og. Det er vanskeligere nå etter at plan- og bygningsloven slo inn, fordi kommunene vil jo ikke ha det. Det er jo ingen som vil ha vindkraft i sin kommune. Ja. Nesten ingen i hvert fall. Folk vil ikke ha vind. Nei, og det er fordi det er så mye negativt med det. Altså det, jeg kunne drepe på en time og snakke om alle negative tingene, jeg skal ikke bruke tid på det nå. Men i starten så kom jo seg selgeren til kommunene og sa God stemning, arbeidsplasser, mye penger, vindkraft i fremtiden. Ja, ja, kjempestemning, bra det. Og så sa jeg ja. En del kommuner sa ja. Mm. Angra, selvfølgelig, på det. Og så kom den statlige planen på noen, da kunne ikke velge selv, men nå har altså kommunene ansvaret da. Og det feller jo for eksempel Fornybar Norge veldig tungt for brystet da. Det er sånn, nå må dere ta ansvar og si ja. Eller så tar vi fra dere vetoretten. Sånn kan vi ikke holde på i Norge, da. Så fortell litt om motvind. Vi har jo hatt Eivind Salen her, og fortell litt om hva er motvind, og er liksom nemesisen deres, er det Fornybar Norge? Motvind Norge er jo en demokratisk, frivillig organisasjon, der vi jobber mot vindkraft i Norge. Vi ønsker oss bare naturen for deg, overgrep som vindkraft innebærer. Er målet null vindkraft? Altså null vindmøller i Norge? Ja, vindturbiner kaller vi det. Vindturbiner? Ja, vindmøller ser i form. Det er sånne koselige vindmøller der i Nederland som produserer korn, liksom. Ja. Ørnedrepere kalte jeg det ene på siden. Ja, men det er det jo. Ja. Og ikke bare det. Og apropos det, ørn blir jo tiltrukket av vindturbiner. Ja. Jeg snakket med en sånn fyr i BirdLife Norway, og han bare... Han visste ikke hva det var, men han trodde det var noe med turbulensen rundt turbinene, som var veldig sånn tiltrekkende på sånne flinke flygere, da, som ville bort og sjekke det greiene der, og så bam. Så vet du hvor mange ørn som liksom går med på disse vindturbinene? Ja. På Smøla så hadde det vært telling, over 100 stykker, så vi ble telt opp. Fy faen. Ja da, og så kan du si sånn, ja, men på Smøla er det masse ørn. Ja, men de kommer jo inn da, inn og blir kappet. Også det som er spesielt er at i det området der det er turbiner, blir det jo ikke så mye ørn etter hvert da.
For da skjønner jeg at her ikke vits å være. Så området blir jo presset ut, så hvis den får mer vindkraft, så blir det mindre ørn. Okay. I tillegg til de fuglene som blir kappet. Det blir ganske fort kappet da. Hadde jeg knertet en havørn, så hadde jeg havnet i retten, hadde jeg ikke det? Det er det som er litt ironisk. For i USA så blir jo folk ansvarliggjort. Hvis et oljeselskap gjør noe tull med noen fugler, så er det store bøter i millionklassen på 5-6 fugler. Liksom. Mm. Men i Norge så kan du bare, ja ja, 5000 fugler her, 4000 fugler her, fredag, ja ja ja, det må vi tåle. Det blir nesten ikke, altså du har jo nok en sånn telling, da, sånn på Haramsøya, så har du et sånn telleprosjekt. Problemet der er jo at det er så mye dyrka mark rundt turbinene, og der kan du ikke tråkke store deler av året. Mm. Så hvis du har hunder som skal søke etter døde fugler, så kan de gå 20 meter inn på marka. Men da kommer du jo ikke nærheten av turbinen egentlig. Mm. Så du vet jo ikke om det ligger masse fugler der da, som du ikke kan gå og sjekke. Og så er det i tillegg veldig nært et fuglefjell, et stort bratt skråning, og der vil jo fuglene bli kastet ut for, så det er fryktelig mange som sikkert ligger utenfor der, da, som du ikke finner. Da. Mm. Men likevel så har du funnet et stort, stort antall fugler der da. Ja, det er sprøtt å tenke på. Altså, det, er, ja, altså, at det er et eller annet med liksom, det der vindturbinene som vi betaler i form av natur, dyreliv og skattepenger. For, altså, det, altså, hva er det for tilbake igjen? Ustabil kraft som... koster mer. Som ikke koster mer, som vi ikke trenger. Mm. Ja, ja. Det er altså så tullete, og det er jo derfor, du snakket om Nemesis da, og Fornybar Norge har gått hardt ut mot oss, imot vi Norge ganske ofte. Godt tegn. Det er kjempegodt tegn, og jeg begynner å bli desperat, det var det kalt Trumpist. Oi! Ja, det var noe nylig, det var fint, ja. Og så var sånn konspirasjonsteoretiker, har man vært. Ja. Så det, mye, det begynner å bli dras til da. Hvordan greier man å koble Trump til motstand mot vindturbiner? Den koblingen her, jeg ble litt kjærlig på. Ja, nei, det må jeg sånn høre med Åslaug Haga og Co. Altså. Men vi er jo 21 000 medlemmer nå, og det går jo veldig fort oppover. Ja. Jeg tror 3 000 nye medlemmer bare i år. Så det går unna, altså. Og det er bra. Og på Facebook-gruppen vår så er vi over 100 000 folk. Ja. Så det er jo et enormt engasjement. Og selv om folk ikke trykker på Vips-linken og blir medlemmer nødvendigvis, så har de et enormt støtte. Da. Mm. Nå så jeg i går Heim kommune i Trøndelag, kjørte en sånn skikkelig god undersøkelse, 64% sa nei til vindkraft i kommunen der. Mm. Er det noen mange som er på vet ikke i tillegg da? Nei, da det var 23 som var for ja. Mm. Mm. Så det er veldig lite som er for da. Ja. Og dette var ganske jevnt over i alle aldersgrupper. Og unge er veldig imot, så det er positivt. Mm. Det begynner å skje ting der da. Hvem er demografien her som er positiv da? Det stod at eldre var litt mer positive enn yngre, men ingen var positive. Det var Sentio som lagde den undersøkelsen. For det var jo sånn, de hørte at det var kvinner 40-60 som var mest skeptiske til kjernekraft, for eksempel. At det var sånn, ja, sånn, ja. Ja. Ja, ja. Vi ser jo, der videoen jeg legger ut, så er det fryktelig mye menn 50+, som er veldig skeptiske til dette her, og som har våknet veldig. Mm. Og mine videoer er kanskje litt sånn mannetriggende, kanskje med økonomi og litt teknikk og sånn. Stikker dypere, for det er jo, dette henger jo sammen med altså, alt av, skal vi si, helt til Parisavtalen da, ja. Til utlandskabler, til Acer, til strømprisene, til atomkraft versus vind, trenger vi ekstra strøm, og alt dette her er jo en enorm gryte, og vindkraft er liksom bare sånn, det, kan si, det synlige, grelle eksempelet på hvor ille det har gått så langt. Ja, akkurat det. Sånn, ja vel, så vi skal redde klimaet ved å fjerne naturen. Mm. Det er det som argumentet egentlig. Det er så viktig å få vindkraft, for vi må redde klimaet. Mm. Og tenker jeg, ja, men da er det jo, for det første, er det jo ikke riktig heller. Jeg snakket med en dame som heter Vigdis under Arendalsuka, sånn forsker da. Mm. Og hun bare, intakt natur er det viktigste vi har, eller er det den viktigste tingene vi har, for å dempe effekten av klimaendringer da. Mm. For at den tar imot masse regn, du kan ta imot, så det er en helt annen måte å gjøre det på, og ikke minst binde den CO2-en da, som alle vi er så redd for. Mm. Hvor står du i sånne kjernekraftdiskusjoner? Holder du liksom fokus på vindturbiner, eller er du interessert? Nei, interessert. Mot i Norge, åpen for kunnskap om både kjernekraft og mer jordvarme og andre måter som er mindre arealkrevende enn vindkraft er. Mm. Personlig så kan jeg bare si at jeg er nysgjerrig og åpen mot kjernekraft. Så jeg synes det er spennende. Følger han Jonny Hesthammer og Co som er i Sør-Korea og ser på tøffe turbiner der. Ja. Jeg vet ikke om det kalles turbiner på kjernekraft, men det er i hvert fall, ja. Har du regnet på liksom, hvor mye
plass eller hvor mange vindmøller som, eller vindturbiner som må til for å erstatte et atomkraftverk. Ja. Har du det? Jeg har sett litt på det. Ja. Og et helt vanlig lite atomkraftverk, da må du så skulle ha vindturbiner for det da. Så må du jo dekke omtrent hele Oslo, må du ikke da? Ja, altså, jeg vet ikke. Ja, det er et enormt areal, altså. Det er det. Ja, ja. Så hvis man får sånne nye kjernekraftverker til å funke, og det er så små som det er, og det er, og en annen ting der, vet du, nå skal Kirmer gå som kjernekraftpromotør her, da, for det er ikke det som er min jobb, men som vi ser, da, som folk har brukt som et argument, er jo at hvis du tar et lite kjernekraftverk, så, hvis det funker som du gjør, og setter ved siden av for eksempel Google sitt datacenter, så slipper du av den nettgreiene, du slipper å sette opp masse kraftledninger fra fjellet og ned dit, og tape både tapenergi, og at du slipper å ødelegge så mye natur, og du slipper av nettkoblinger, og bare nettleie i Norge er jo dritdyr, begynner å bli, sant? Og der er jo bare der er jo en halvering av strømkosten. Jeg digger den Jon Hustad-anekdoten, eller hva han sa, at hvis vi bare hiver opp 2-3 atomkraftverk rett ved utlandskablene, kobler det av liksom den nasjonale griden, så bare pumper vi strøm ut der, selger liksom billig strøm til Europa, de blir happy, og vi beholder liksom strømprisen her nede. Og det som er urinien nå, at hvis strømprisen blir for lave, så er det ikke økonomi til å drive disse vindturbinene. Nei, og det er jo der Hilde Tonne sa, nå er strømprisen 70 øre bare, det er, vi må få opp strømprisen sånn at det blir lettere å bygge mer vindkraft. Og det er jo helt tullet til å si, når det er sjefen for Statnett. Ja, det er helt sprøtt. Altså, for det er jo helt sprøtt hvordan altså, de har beste sendtid. Jeg regner med at du har satt deg inn i liksom hele den Statnett-konsesjonen, hele prosessen, altså hele diskusjonen, debatten på 2010-tallet, hvorvidt strømprisene kommer til å gå opp eller ikke med disse utlandskablene. 2-3 øre var det ikke da? 2-3 øre var vel det som var snakk om hele tiden, og vi vet jo alle hva som ble resultatet. Ja, og så kan du si sånn, og prissmitte eller ikke prissmitte, jo, det har blitt dyrere. Og spesielt da, i Stavanger-området der, der det produseres enormt med kraft. Mm. Det er jo helt tullet at de skal betale mest av alle i Norge for å bruke strøm. Det er et par uttalelser. Dette var det han Sindre Vig Nordby som sendte meg før episoden, at blant annet i 2013 så var det tidligere olje- og energiminister Tord Lien sa at hvorfor det skulle bygget flere kabler var målsettingen var for å få opp prisen på strøm i Norge. Og i 2015 så sier direktøren for Statnett, han gjentok det budskapet, droppes utlandskablene blir det heller ingen vindkraftsatsning i Norge. Heller ikke i Midt-Norge, sier Auke Lundt, som var Statnett administrerende direktør der i mange år. Fjerner vi kablene vil strømprisene gå ned, men da er det ikke nok økonomi i prosjektene til å sette opp vindmøller, eller vindturbiner. Og dette kommer altså fra sjefen i Statnett. Og da begynner man å lure sånn, når både daværende statsnettsjef og daværende energiminister begge har sagt at de ønsker kabler for å gjøre fornybar kraft lønnsomt. Dette her rimer jo ikke helt med det de har sagt til politikerne, som da på beste sens står og sier 3-4 øre opp. Hva er, har politikerne blitt feilinformert, eller har politikerne bare sagt noe for å berolige folket? Ja, det er jo det da. Jeg opplever jo at han Åsland nå, som er energiminister nå, han sier jo veldig lett det som Åsland Haga sier. Akkurat som hun har litt frikort da, til å komme inn på Stortinget og gi deg et manus. Nesten, det er nesten sånn det oppleves. Det er derfor hun har den jobben. Ja, ja, hun gjør jobben veldig godt da, tydeligvis. Men det er jo litt synd da, for dette er jo litt sånn, grasrota, folk flest skjønner jo nå at her er bare tullball, og at det er ikke bra. Og så på veien opp til andre etasje, som vi kaller det, til Stortinget, der folk med makten sitt, så slipper ikke den meningen opp da, akkurat som den blir ikke tatt på alvor. Mm. Det har sin egen agenda, og så tenker jeg, hva er det jeg vet som ikke vet, siden jeg går så hardt inn for at her er så bra? Er det så stort fokus på det kvote, CO2-kvote-greiene, at de må bare redusere mest mulig for å gjøre EU fornøyd? Er det som er motivasjonen? Mm. Eller er det noe annet? Så følger pengene da. Hvem er det som tjener penger på dette? Det er jo ikke politikerne sånn sett da. Nei. Staten tjener masse penger på at vi har dyr strøm. Det gjør vi jo. Ja. Det er jo og dette er jo et veldig artig, trist opplegg. Fordi nå har vi norske kommuner som er så fattige at de ikke får skoler, barnehager og sykehjem til å gå rundt. Derfor må de gå til vindkraft for å få dette her til å gå rundt. Da, sant? For da får du jo kanskje et par millioner i året for det. Mm. I stedet for at staten, som faktisk er helt sykt rik, bare kunne gitt deg pengene og sagt, selvfølgelig skal kommunen stille med syke heim- og barnehageplasser. Mm.
Så det, du akkurat som at du får det der insentivet da, du skal få lov til å få penger fra vindkraft sånn at du endrer for kommuneøkonomien til å gå rundt. For det der fattige kommunene der går til nå, for å lure deg over vindkraftbøygen da. Er det det? Ja, ja. Det ingen tvil om. Det ser vi på kartet når vi ser på hva som nå blir lurt ut på. Fattige kommuner. Som på vei inn på ROBEK-lista. Oi, det veldig interessant. Men for, det et slags bonusinsentiv da, for de pengene som allerede, altså allerede subsidierte vindturbiner, noen skal jo ha profit fra det, og det jo, er ikke det ganske mange utlandske eiere? Du, ofte utlandske eiere på vindkraftverket, ja, absolutt. Ja. Og det norske også, offentlige eier, for eksempel på Haramsøya med gjennom C4, som heter offentlig eid selskap gjennom Østfold, ja, energi der nede. Ja. Men... det er jo samme eiendomsskatt du får det for å ha en turbina, så kan av og til kommunen få litt prosent eller få øre per kilowatt produsert. Mm. Og så har det begynt med sånn, ja, og så skal innbyggerne få strømmen til kostpris. Altså det er så mange ting de prøver å få til for at kommunen skal si ja, da, sånn at det blir vanskelig for kommunen å si ja. Så er det sånn, det jeg sier nå da, er at en kommune kan tjene sånn 600-700 000 kroner i året per turbin, som er penger. Men jeg tenker at det er altså veldig lite i forhold til hva ødeleggelsen blir. Da. I hvert fall så tenker jeg at du tapper kommunen din for innbyggere, fordi at de ikke vil bo der. Men hvis strømprisene blir veldig lave, hvordan skal de vindturbinene liksom tjene inn da? Altså, ja, det er jo litt spesielt også, for turbinene går ikke hele tiden. De går jo kun når det blåser. Ja, ikke sant. Så, og når det bles, så bles det ofte ganske mye, og da går alle turbinene. Så da blir strømprisen lav. Mm. Så når turbinene går... så får du ikke betalt for det egentlig. Men når turbinen ikke går, det er da strømmen er dyr, og da kunne du tjent penger på det, men da har du ikke drift på det. Mm. Så egentlig så er det litt sånn, at det er mer fornybar vindkraft som blir laget på kontinentet, og solkraft, til mindre vil jo så her vindturbinen i Norge produsere av økonomi. Da. Mm. Og hvem er det som tjener mye penger når det ikke blåser da? Det er de som har vannmagasinet fulle. Ja, og da pumpes det på. Så det er jo en god deal for vannkraftfolk og kommuner i Norge da, og staten som tjener penger på strøm. Så dette, altså, det merker du sikkert i motvinn at hvem slåss dere på en måte mot alle her? Du, jeg var jo på Arendalsuka. Ja. Jeg ble invitert til et par debatter da. De fleste debattene i Arendalsuka er jo sånn at det er et promoarrangement. De vil ikke ha motstemme. Nei. Det er sånn fem stykker som er veldig enige om at sånn skal det være. Yes. Men så ble de jo invitert i to debatter, en om datasenter og en om utbygging av vindkraft. Som vi var happy for. Men da er jo moderatoren og de fire andre gjestene er jo for. Og så er det eneste som er mot. Og til og med moderatoren liksom blir... Og jobbe med det moderatoren også. Ja. Men du vet jo det ikke ut at det var sånn da. Oi. Ja, det var sånn. Vi er jo kanskje yngst da. Selv om vi er jo 45, men likevel så oppleves vi som yngst. Det er like før du får komme tilbake til farmen og la oss trimme politikk. Ja, litt sånn, ja. Ja. Men det, samtidig så opplever vi, og det er kanskje bare kjapt tilbake, at det fordelen med å være litt kjent trynet er at du kommer lettere til, hvis den har noe å komme med i hvert fall. Så det er ekstremt viktig for meg at det ikke blir tatt for mye faktafeil, og at vi gjør en ordentlig jobb. Mm. Fordi at det blir slått fort opp hvis de gjør noe som ikke blir gjort, tror jeg. Og så din fordel også er jo at du har enormt med medietrening. Det skal litt til å liksom bli satt ut som kanskje en annen fra motvind som ikke har den treningen eller den skal vi si, offentlige erfaringen. Så, så er det jo veldig fort gjort liksom, å stivne i en sånn debatt, for det er veldig mye som skjer på en gang. Masse folk som sitter og ser på deg, og du skal huske alle detaljer, og så skal du også ikke hisse det opp og gjøre sånne debattfeil, ikke sant? Det er godt poeng, og så har du ett minutt. Ja. Som regel før du blir kappet, liksom. Ja. Så du må være sånn to the point hele tiden, da. Og ha alle poengene klare. Yes. Bortsett fra podcast, da. Kan vi kose oss. Ah, det er deilig, ass. Var det der nede han sa, eller var det tidligere? Dette har vært til Europower, sa Terje Aasland her i april. Hvis man er opptatt av å videreutvikle Norge, bør man ikke lytte til motvind. Ja da, og han har sagt jo at vi er en svært spesiell organisasjon, og mye sånne artige ting da. Jeg tenker hvis han stilles inn at Terje Aasland kom til å gå ned i historien som den verste marionetten av en statsråd vi noen gang hatt. Du tenker det, ja? Ja. Det er min feeling. Ja, det blir spennende å se oss, men det... Jeg må liksom passe meg veldig for å karakterisere andre da. Fordi at da blir jeg like ille som deg. Ja, jeg så du nikke og sånn. Oh, ja, okay. Ja, spennende. Si meg. Fordi at, ja, vi er det ordentlige. Mm. Også for det andre være, gjøre sitt. Men jeg tror du har panikk, for vindkraft er jo en utdøende teknologi. Altså det er ikke noe, det er ikke fremtid for vindkraft i Norge. Det er for ustabilt,
og det for dyrt, og det ikke bra. Og da sier de sånn, ja, men det kjempebillig å sette opp de turbinene. Ja, men kostnaden med naturen, og ikke minst nett, altså alt det nettet som må kobles og lages, og systemet må jo også oppgraderes noe voldsomt. Mm. For la oss si at man har det strømforbruket vårt ligger her, sant? Eller strøminngangen vår her da. Så har vi et nett som fikset for det. Men når all den vinden blåser, så kommer det så masse strøm inn I systemet, og da vil jo det bli overbelastet. Så vi må også bygge et system som laget for så mye strøm inn. Mm. Men vi bruker ikke det. Vi bruker det her, vanligvis, men vi må ta høyde for toppene. Ja. Og det blir jo enormt dyrt. Og til tillegg så må vi jo oppgradere fryktelig mange vannkraftverk på effekt. Ikke nødvendigvis på mengde strøm I løpet av et år, eller så antall terawattimer I løpet av et år, men de må respondere raskere. For når vinden går ned, så må vi pøse på med vatten. Og da må de bare skrus fort opp, og bang, så må det være I gang. Ja. For det går jo på millisekund, nesten sant. Så da det problem da, at mange av vannkraftverkene våre jo ikke lagd for en sånn effektkjøring. Skru hardt av hardt på. Det var sånn her I morgen, ja, så må man skru på det, og så sakte på, sakte ned igjen. Når du begynner å kjøre knallhardt på, knallhardt av, så jo Hafslund for eksempel veldig bekymret for om systemet tåler det. Altså om mekanikken tåler dette her. For det blir jo enorme belastninger, sant? Og det snakk om, det mange, mange milliarder som skal inn bare I oppgradering av vannkraftverket for å tåle den effektkjøringen, uten at vi får flere terawattimer I løpet av et år. Men det skal vi betale på nettleia. Ok, så det går jo nettleia, ja. Ja. Og det, så det, det vi som skal betale for alt det her, og så det subsidiene ute I Nordsjøen, det jo ikke sånn at det en sånn spesialkasse. Det jo oss nordmenn som skal betale for det også. Ja. Når vi skal ha sånn havvind, så har vi skjønt å stoppe seg selv, egentlig, for det jo ingen, det jo ikke økonomisk forsvarlig å drive på med det der. Jeg har snakket med folk som er som pro-landvin og greier å regne det hjem, da. Men havvin, nei, det ingen som helt greier. Liksom. Nei, vi ikke helt sikre på det. Den vrien. Og så det sånn, havvin skal det bli, men skal ha en konsekvensutredning nå, men byggingen startet I 2031. Ja, ikke sant? Oh, ja. Så om vi bare hadde hatt en kraftkilde som var stabil, som kunne liksom kicka inn, da tenkte jeg på når du sa det med vannkraft. Ja. Om det bare fantes et eller annet, som kunne ligget der I bånd. Men da det, ikke sant, det er jo pussy da, liksom både sånn der samling, jeg får jo veldig samme feelingen av dere som driver og jobber mot vindkraften, mot vindturbinene, så det også den kjernekraftbiten, at det den samme motstanden der, at de som sitter på vannmagasinene og som også kan være mulig å liksom, dra litt penger ut av staten akkurat skattbetaleren gjennom disse vindturbinene og disse prosjektene gjennom subsidier, de jobber jo direkte mot, fordi det så mye penger å tjene på dette her. Ja. Det så mye, altså statkraft har jo ikke initiativer til å sånn, tenke atomkraft engang. Nei, og det burde jo vært deg som burde kanskje vært I forsetet, egentlig. Ja. Men når det gjelder dette med å ha strøm tilgjengelig, da, så det jo en ting som ligger veldig nært og lett tilgjengelig. Og det jo rett og slett enøk, eller energieffektivisering. Mm. For den strømmen du ikke bruker, kan du jo bruke på andre ting. Og det billig. Altså nå bruker staten 1 milliard I året på energieffektivisering. Mm. Det ikke så mye, det 118 kroner. Altså det veldig lite per innbygger da. Hadde vi puttet penger inn I det, og fått effektivisert bygget våre, altså fått mindre strømforbruk, da, eller varmeforbruk, på både boliger og på kontor, så hadde du hatt veldig mye kraft tilgjengelig til annen bruk. Kort, det billig, lett tilgjengelig, men du tjener ikke så mye penger på det. Da, sant? Ja. Men som et tiltak for å aktivisere folk, arbeidsplasser over tid, over hele landet, så burde det vært tommel opp deluxe for å starte lokal produksjon av varmepump eller isolasjon, nye vinduer, så vi kunne hatt en stor industri over hele store delen av landet da, på dette her. Og derfor det så rart at LO så innmari gira på havvind. For der burde jo heller vært gira på enøk, for da hadde fått alle disse her arbeiderne deres på jobb. Ja. Men klart det jo ikke verft og sånn som de vil ha I drift, det skjønner jeg, for jeg ser for seg at jeg skal drive på med litt sånn reparasjon av, du, av disse her vindturbinene. Mhm. Men det liksom bare, det et eller annet med denne ut mot Europa, ut mot EU, forpliktelser, de europeiske perspektivene med ACER-avtalen. Altså det noe som, på en måte, jeg vet ikke, som sikkert kanskje blitt skrevet om, og du kan dokumenteres, men det noe som ulmer der, som ikke tilgjengelig for offentligheten og for folk flest. Hva som egentlig foregår? Hva avtalen, og hva forpliktelsene, og hva forventningene med tanke på Norges bidrag inn Parisavtalen, bærekraftsmål, og
Ja, altså hvor mye lojalitet det å plise nedover mot Europa? Ja, og det litt spesielt, for du har en naturavtale nå, vet du, oppi det her, som har signert. Hva det for noe? En avtale der du sier at du ikke skal bygge ut så mye natur og skal restaurere natur. Yes. Den passer ikke helt opp i dette her med denne her avtalen om å bygge ned, da. Men Europa, ja. Altså, men Norge har jo 1 promille ikke, av verdens klimautslipp, hvis man tar bort olja som blir sendt ut av landet, da. Yes. Europa står for 7%. Mm. Alle OECD-land står for 20%. Så klart, hvis Europa får til alt som jeg skal innen 2050, som skal veldig mye til, så det 7%. Da. Og hvis resten gir F, så det ikke så stor endring. I EØS-avtalen så det jo rom for å inkludere skog. Yes. I dette med CO2. Norge har jo valgt å si nei til det. For, altså, vi kunne fått regnskapet vårt veldig bra. Altså, det jo sykt bra allerede. Jeg vet ikke om det 78% fornybar. Det var ekstremt bra. Vi jo den flinkeste klassen allerede. Mm. Så går vi rundt med dårlig samvittighet, da, for at vi ikke gjør nok. Ja. Og så kunne vi koblet på skogen som faktisk gjør en jobb med CO2, men det skal vi ikke ta med, for da blir vi for flinke. Liksom. Det som et pennestrøk som bare sånn, skog, nei, det tar vi ikke med. Nei. Og det forstår jeg ikke, da. Det sånne ting som jeg synes rart. Og jeg var jo faktisk på det landsmøtet i Høyre, mm. der det var Rogaland Høyre som ville ha inn dette med skog da, i vårt regnskap. Og da sa alle sammen, eller ikke alle sammen, men det ble ja til det. Og da tok jeg Erna dissens og sa sånn, folkens, nå må vi ta en ny avstemning her. For nå skjønte dere ikke hva dere sa ja til. Aha. Jeg kan ikke dra ned til EU og fortelle at vi bla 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 bla. Og så ble det en ny avstemning, og da var det sånn, ja, ok, nei, vi får stemme nei til skogreiene da. Yes. På landsmøtet til Høyre. Det ligger på YouTube, det der. På... Så sprøtt. Mm. Altså, det, jo, det gir jo også mening, som jeg snakket litt med Terje Tvedt og sånt, da. Han skriver jo, eller sa jo, at 2016 og 2017, og det at det er en sånn kjempebig deal, men det bare sier litt at da var Erna plukket ut og ledet en gruppe som skulle finne kursen eller fremme bærekraftsmål, FNs bærekraftsmål. Så hun var liksom, ble plukket ut som ja. Eneste statsminister, da, med en gruppe kjendiser og alt mulig sånt, som skulle liksom lede dette, denne gruppen. Da, for, og det er bare sånn at du liksom, bare det vår statsminister da, blir koblet på FNs bærekraftsmål og får et verv og en rolle, så, er det sånn, så gir det jo mening da med Høyres litt merkelige europavennlige klimapolitikk, energipolitikk, gitt at det skal historisk sett være et konservativt parti. Det er akkurat det. Og jeg er jo medlem av Høyre, det må jeg bare si. Og så prøver jeg å unngå å ta for mange verv i partiet, nå som jeg er leder for informasjon og kommunikasjon imot i Norge. Da. Men det er viktig for meg å si sånn, ja, jeg er medlem der, og jeg sitter i kommunestyret for Høyre. Så det er jo, så jeg må liksom, prøve å balansere litt, så jeg er jo på en måte ikke Høyre-talsmann. Så jeg stiller ikke til valg på Stortinget og sånne ting. Men jeg kan likevel være uenig i del av politikken her, og energipolitikken til Høyre er jeg jo ikke enig i. Nei. Så vi kan være enige i mye av gründerting og sånt, kjempebra, men akkurat den energigreiene forstår jeg ikke hvorfor det blir sånn. Men synes du ikke det er litt sånn plagsomt i Høyre-toppen av at en såpass profilert og eksponert person som deg er liksom uenig i energipolitikken? For det er jo det noe vi snakker mye om på denne her, den der strømlinja for med politiske profilen skal jo være at man kaster jo gjerne ut liksom folk som lager litt for mye trøbbel i forhold til partiprogrammet. Mm. Og nå er det jo stortingsvalget neste år, så er det noe vi skal sette programmet for valget da. Og da tenker jeg kjempeviktig å få fram uenigheter, og ikke minst at noe at alle med som er uenige, og så ønsker jeg mer sånn konservativ retning, som er mer å verne, ta vare på, gi fra oss landet like god stand, eller bedre stand enn det var. Mm. Altså man må prøve å få inn det da. Og så tror du jo ikke at de som vil noe annet egentlig er onde. Det er jo ikke det de går på. Men jeg forstår ikke hva er logikken. Tror jeg virkelig at hvis vi når det klimamålet, så vil det bli noe bedre for oss, hvis vi da har bygd ned masse natur. Mm. Det er en sånn... Og det er et mål vi også har satt oss selv, og det er viktig å få fram at det er ikke noe som et EU, eller altså noen skal vi si, eksterne organisasjoner eller andre land har diktert Norge at dere skal bidra med dette. Dette er, alle setter jo sine egne mål. Ja, det eneste kravet du har er at du må sende inn et mål. Mm. Det kravet. Kan du sende inn målet ditt? Ja. Sånn som slankekonkurranse. Send inn hvor mye du har tenkt å slanke deg. Ja, og så Norge, vi skal slanke oss mest. Ja, ja men vi har jo egentlig slanket bort alt. Nei, vi skal over det. Så vi kan jo for sånn sett gå over, vi kan gå 150% med fornybar andel etter hvert. For hvis målet er at alle skal opp på 100%,
om ikke mål for alle på 100, så tar det kanskje lang tid for Polen og gjengen der kommer inn. Mm. Så kanskje de har gått opp i 150% fornybarandel da, før resten kommer etter på 70-80, der vi i dag. Tenk, hva, hvis vi hadde inkludert norsk skog i regnskapet, så hadde det bokstavlig talt sparket bein under enormt mange grønne bærekraftsomstillingsprosjekter i Norge, om ikke alle. Ja, det kanskje sant, for jeg har ikke det tallet på det. Og det skal jeg, men jeg synes det var god, jeg skal tatovere inn den blyanten her i armen min, i blod, at jeg husker å få fram det. Ja, for det et kjempeargument. Det jo egentlig en hack da, liksom, hvis man politisk greier å få gjennom at man skal inkludere norsk skog inn i det der, så har man da, altså, da må man endre målene i Parisavtalen som enda mer ambisiøse, for da har vi egentlig ingenting å streve etter. Nei, det akkurat det. Da vi egentlig der allerede. Ja, ja. Og så det noe med, du sender jo strøm nå ut til disse oljeplattformene, og man skal elektrifisere Melkeøya. Fy faen. Det så drøyt det. Men grunnen til det at det bedriftsøkonomisk smart for det oljeplattformgutta, for at det billigere for deg å få strøm fra land, enn å måtte betale CO2-avgift for det der slipper ut der ute. Samfunnsøkonomisk det jo ikke så smart, for det vi som sitter her på land betaler for det her. Yes. Men det ikke så farlig det, for at nå det sånn at vi skal bruke det private for oppsida, men som, som sitter her i det offentlige eller som skattebetaler da, får nedsida uansett. Da. Yes. Og det jo ikke sånn det skal være. Og det ikke sånn energiloven var laget heller. Det jo for folkets beste at vi skal lage strøm. Har du gått gjennom energiloven? Ja, ja, ja. Jeg har laget en egen YouTube-video om det på slutten der. Har du det? Ja, jeg husker ikke hauet nå da, men det veldig tydelig på det at det står at det for folkets beste. Yes! Ja, det interessant. Ja. Tenk å kontre med det, men det virker jo som hvilke av politiske partiene er det egentlig som står for en skal vi si, energipolitikk og kraftpolitikk som minner om folkeviljen. Ja. Nå blir jo kanskje vi blinde da, at du ser liksom mest dine egne følgere, 100 000 liksom motvindfølgere. Jeg sitter her og snakker varmt om kjernekraft og de tingene og sånt også, ikke sant? Og det er Men det virker som å være, om, hvis dette hadde vært Frankrike, da, så, ikke sant, et klima-energiopprør hadde jo kommet for lenge siden om vi hadde hatt en litt annen type skal vi si, protestkultur her til lands. Da. Ja, men det kommer altså. Vi arrangerer folkemøter rundt hele landet, som ikke nødvendigvis kommer i VG, men det kommer i lokalavisen. Og i går, forrige års, så var et møte i Senja, for der var jeg snakket med vindkraftverk, 300 stykker møter opp, bam, fyller opp lokalet og sier sånn, nei, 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 det er voldsomt lokale opprør. I Drangedal, vuff, folk møter opp. I Heim, vuff, folk møter opp. Og det er kjempebra, for det er gode gamle folkemøter, er undervurdert altså. Du kan sitte og bare like og hate så mye du vil på Facebook, men det er når du møter opp og viser at du er mot noe, da det virkelig skjer. Og det er mot vi i Norge er kjempeflinke på. Altså vi ser, ok, her er et initiativ, med å arrangere folkemøte, ja. Politikerne skjønner, ok, her skal man bare ligge fryktelig lavt med det her, for det her vil ikke folk ha, og så er det nei, og da er vi ferdig. Men hvis jeg begynner å åpne døra for en sånn konsekvensutredning, da har du forsløppet liksom reven litt inn i hønshuset, og da blir det vanskeligere å si nei da. Så derfor sier jeg meg, si nei med en gang, ferdig med det. Men folkemøtene, får dere med makten da? Får dere med politikerne? Får dere med antagonistene på det? Ja, altså, vi inviterer jo alltid politikere til å komme og høre på, lokalpolitikerne. Og mange kommer, og nok tar ordet og stiller spørsmål og vil gjerne holde en appell kanskje også. Mm. Og noen velger å ikke møte opp. Men vi opplever en god kommunikasjon både med presse og lokalpolitikere i sånne møter, altså, for det er vanskelig for deg å ikke møte opp hvis du er en seriøs lokalpolitiker. Det er sikkert ikke sånn om du får sagt det nå, eller om du venter, liksom, vi har skrudd av mikrofonen, men får du liksom tilbakemeldinger internt til høyre for liksom, denne her aktivismen med vindturbin, vindkraft internt i Høyre? Får du tilbakemelding på det? Absolutt. På Facebook så er et forum som heter Blått Energiforum for Høyre-medlemmer som er interessert i energi, da, energipolitikk. Ja. Både for og mot vindkraft, altså. Så der kan du se alle de konservative Høyre. De har, der kan du bare finne alle sammen. Ja, det er over 600 stykker i hvert fall. Ja, ja altså, det er ikke ohoi, hvor mange er 600. Men samtidig er det i hvert fall 600 veldig engasjerte folk da, yes. Som er enten lokalpolitikere eller på fylke eller storting, eller ikke har noe verv. Mm. Og der er det, for meg er det en veldig fin arena for å få både kunnskap, og også hvilke motargument som dukker opp. For det er mange motargument som gjør at jeg blir flinkere. Mm. Så det er, jeg opplever som, jeg var jo i Dagsnytt 18 mot Mathilde Tybring-Gjedde, yes. Om dette her, ja. Om at det var litt lav takhøyde, for jeg opplever at det var liksom, nei, det skal ikke bli snakket om, det skal ikke bli snakket om. Men etter den praten så opplever jeg at det har vært litt, kanskje litt bedre da.
at jeg har I hvert fall lov å snakke om det, uten at jeg skal bare beskrive sin teppe. Og det synes jeg riktig, for nå vi en prosess der Høyre sitt, og andre partier også, sitt partiprogram, skal meisles ut mot valget. Og da det så superviktig at jeg sier nei først nå til vindkraft på land, for det noe som folk ikke vil ha, og jeg tror det partier som sier, det skal, vindkraft på land, ferdig med det. Det synes jeg kommer til å gjøre det bra da, på det. Og det noen partier som har det, Rødt sier det, FRP har det egentlig i sitt program, og det litt spennende, for det to partier som lengst fra hverandre enige om nettopp det da. Ja. Og så har du INP, som jo ganske motstandere da, av vindkraft. Men jeg skal ikke sitte her og si hva folk skal stemme eller sånne ting, for det vil jo bli helt tullet til, og nå har vi, men jeg tenker at det folkelige presset da, på partiet, det noe det skjer, og vi ser Høyre lokalt, Arbeiderpartiet lokalt, mange av dem går knallhardt mot vindkraft, og det bare få det signalet opp godt nok til deg som faktisk sitter og skriver programmet. Altså her, dette synes jeg veldig, veldig vanskelig, men også interessant som demokratisk sett, at skal man bli nødt til å stemme hvis man langt plassert, hvis man sosialist langt plassert venstre, blir man nødt til å stemme på FRP, som da står for den saken som du brenner mest for, men som på en måte har null politikk du står og enig med ellers. Sammen med en som står på høyresiden, blir du nødt til å stemme på Rødt, og da få en helt, altså på et vilt mange andre konsekvenser av deres politikk, bare for å få gjennom denne saken. Og da tenker jeg sånn, dette her jeg synes det er farlig å gå liksom i valgkamp, og skal gå til valg på disse tingene her, i stedet for liksom ta det lokalt. At kommunene selv, og folket i kommunene, bestemmer hva de har lyst av type kraftløsninger. Da. Ikke sikkert alle kommuner trenger det engang. Men det vil gjøre det mye enklere for kommunene, og kanskje litt mer til sveitsisk modell, altså mer lokalt demokrati, og at man da ikke blir nødt til at jeg blir nødt til å stemme på Rødt, og ta, altså bare, plutselig bare staten skal vokse, og vi skal liksom på med et sinnssykt sosialistisk prosjekt, bare for at jeg ikke ville ha vindkraft i Norge. Og det sånn, der tror jeg, liksom, den makroløsningen tror jeg bare, det mye bedre i lokalt demokrati. Da. Men da har du den utfordringen, da, sant? Og der kan jeg skjønne, det kan jeg faktisk skjønne litt av utfordringen, for i Skien da, sa jeg ja til et sånt Google sitt datacenter, som skal bruke enorme mengder med strøm. Den jo egentlig ikke tilgjengelig der. Og så sier Skien, men skal ikke ha noe vindkraft, som bra. Men den skal bruke masse kraft. Ja. Og da skjønner jeg, ok, dere vil ha, men ikke få, eller du vil få, men ikke gi. Så det jo et dilemma da, sant? Alle kommuner kan ikke bare si ja til masse strømbruk, til rare ting. TikTok-senter på Hamar for eksempel, jeg tenker jo at det kanskje kunne vært brukt strømmen på en litt mer fornuftig måte da. Og da var jeg på debatten og hørte Hamar-ordføreren si sånn at ja, men vi sa bare ja til bruken av et kraft til et datacenter. Vi kan ikke blande oss inn i hva datacenteret blir brukt til, men jeg tenker helt feil da. Det er samfunnsnytte er et viktig kriterium når det gjelder strømbruk. Ammoniak for eksempel, hydrogenammoniak, enormt kraftkrevende. Og det er jo en spennende fiasko egentlig, tror jeg, på hva som kommer til å skje. For har du, hvis du skal ha så du skal hydrogen da, til båt, det liksom den nye drømmen da, at store båter skal gå på hydrogen, det mer miljøvennlig. Da bruker du først masse strøm og får en tredjedel igjen på propellen. Det er ekstremt dyrt, masse strøm som må brukes der på det. Og så har du parallelt dette med kjernekraft da, som plutselig sitter og slår ut. Og da kan man risikere at man bruker masse sånne hydrogenanlegg, ammoniakanlegg oppover kysten, som skal bli den nye våte drømmen til masse kommuner, blir milliarder på det. Og så er det sånn, du, den hydrogenløsningen, den er passé altså. Det er hesten. Nå har bilen kommet, som er kjernekraft, så du kjører båten bare i 10 år uten å gjøre noe mer. Det trenger ikke hydrogengreiene, kanskje. Så det er det som er fare her da. For det er satt av så enormt med kraft til hydrogen og ammoniak i den køen til Statnett. Og ikke minst da, penger som skal brukes for å bygge disse anleggene der. Altså, hvor langt i prosessen er kommet? Er det liksom ting som skjer, altså, som er point of no return? Ja, jeg tror ikke noe av det point of no return, altså, for det må man få stoppet. I hvert fall hydrogen og ammoniak, det er ikke bra. Det er tullete. Og det er jo litt sånn, hva gjør du i en fjord da, hvis ammoniak-senteret plutselig går lekk? Da får det store konsekvenser ganske nært folk da. Så det er ikke godt nok gjennomtenkt. Nei, men det du var inne på, disse datasenterne, altså, hvor mye profitt ligger egentlig, at liksom, det er jo en grunn til at, det er akkurat som vi får litt mindre verdighetskompleks, hvor det kikker inn at Google har lyst til å være, og TikTok har lyst til å være, Det er grunnen til at jeg vil være her, for vi har jo den billige strømmen vår, og stabile ikke minst da.
Ja. Og da må vi bygge ut for å kunne gi de billig strøm. Mm. Og så det vel sånn, altså, som vi har sett erfaring på, at når de har senter I land hvor de ikke nødvendigvis driver business, så går det ganske lite skattepenger fra disse senterne. Det ikke som turister akkurat, det tvert imot. Og det jo heller ikke noe arbeidsplass å snakke om. Nei. Sånn, og det meste fjernstyrt, og det kanskje et, ja. Så på Google-senteret snakker om 80 arbeidsplasser kanskje da. Og det stort, altså. Det 5% av norsk vannkraft som vi går dit hvis vi skal regne det sånn da. Og 75 av de kommer fra Østeuropa. Sikkert. Ja. Men, og det noe hyggelig det, hadde jeg kjønt derfra, men datacenter, jeg synes det vanskelig å snakke om datacenter som en sekkepost. Det blir som å si at, for det noen jo kjempeviktig. Det jo nasjonal sikkerhet, vi trenger backup, vi trenger skyet, men det ikke sikkert vi trenger bitcoins liksom. Jeg bruker masse strøm på det, jo ikke bærekraftig hele tatt, tenker jeg da. Mm. Eller mining da generelt. Ja, men det liksom en del av planen da? Ja, det jo mining center på gang I Norge. Det det? Ja, ja. Oh, ja. Så det må du bare google. Oh, ja. Hvor de skal ligge? Det vel til Trøndelag, ikke da? Ja, jeg har flere. Men som private folk som bare skal sette opp... Ja, det private firma ja, som skal satt som gjør det, bruker masse strøm på mining. Men kan man ikke pris... Altså, funker liksom strømmarkedet der? Altså, kan man jo... Det jo litt sånn med utlandskabelen og sånt, og at det jeg snakker mye sånn der samfunnsøkonomer som sier sånn, det beste jo at vi selger ut strømmen vår. Men å gi pengene tilbake til folket, vi tjener mer på det enn og ikke ha utlandskablene. Ja, ja, ja. Isolert sett, og sikkert du kan regne hjem ganske trygt og godt, men man liksom utelukker den her variabelen av politikk. Mm. Altså, du prisgitt hvilke politikere som gir hva slags støtteordning. Så det sånn, ja, ok, modellen funker, men det funker jo ikke hvis ikke politikerne gir full strømstøtte Nei. Tilbake igjen. Nei, for det blir jo, det jo dyrere med strøm nå enn det var. Og hvertfall her på Østland og på Sør. Altså, prissmitten går jo oppover etter hvert som forbindelsene blir bedre da. Mm. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si om det der, Jas, for at det er... Kan ikke fryse strømprisene for norske husholdninger da? Altså på det for et nesten populistisk trekk da? Jo da, og det mange ting jeg kunne gjort der, faktisk. Jeg har sagt at jeg har foreslått det selv, at til norske husholdninger så det prisen. For inntil et så stort forbruk for eksempel da. Det kunne jeg jo sikkert fått til. Men så sa de, ja, men da begynner jeg å tukle med markedet, og så det feil. Men så sånn, skal, og det sånn, dette et sånn dilemma egentlig da. Mm. For vattnet I springen, det betaler du for, men du betaler ikke markedspris på en måte. Det trenger du. Og vi tenker at strøm I Norge er noe vi trenger. Det et land I verden som avhengig av strøm, så det vårt land. Mm. Nettopp fordi at vi bor så langt nord, og man har basert oss på vannkraft I over 100 år. Andre land har brukt propan og altså gass og andre ting for å holde seg oppe, men vi bruker vatten og strøm, og vi totalt avhengig av det. Og derfor blir det kjempedyrt for folk når strømprisen går opp. Og derfor så burde det vært, ja kanskje så, en sånn makspris for norske husholdninger hele tiden, for eksempel. Mm. Inntil et visst forbruk selvfølgelig, hvis ikke folk går helt bananas og sånn da. Men det tenker jeg fint. I kjømme fra en kommune som heter Rauma kommune, vi får jo konsesjonskraft, for at vi har rett og slett satt en del areal til gode, eller satt her, vær så god, arealet her får dere til vannkraft, til statkraft da. Mm. Så vi får en del GVH I året til 10-12 øre. Det prisen for vannkraft. Det kostprisen for vannkraft, 10-12 øre. Det så lavt det. Mm. Og da, så da selger den for 30-40 øre, da, så det jo ganske godt påslag der. Mm. Og det jo ikke annet her da, for det en del vann, og her skal jeg dykke mer I nå, dette med vannkraften og få mer strøm ut av den, for en del vannkraftanlegg vil ikke produsere mer, fordi at da bikker det over en ny skatteklasse, så det blir så mye skatt at det ikke lønnsomt å produsere den strømmen. Og det litt artig, så da bremser du vannkraften for at vindkraften skal på en måte få et fortrinn da. Og der det, jeg må finne tallet der, for det jo sånn som, skjønner jo lista mi over ting vi finner ut av altså så lang, og ting som vi reagerer på, og ting som ikke bra, og ting som tenker sånn, ja, men det her må man ordne opp I. Mm. For det ikke sånn, når du borrer så dypt ned I det her, og dette sier jo andre som driver med liksom samme type, eller skal vi si, nesten vigilantarbeidet som du driver med da, som fullstendig uavhengig og sånt, og veldig ildsjelpreget, så det sånn, hvorfor? Finnes liksom ikke disse bøkene, og hvor journalistene som skulle gjort egentlig den jobben her for meg? Ja. Som på en måte kanskje, hvor de journalistene vi faktisk har på statslønn? Ja. Som kanskje skulle hatt oppgave å se litt på dette her. Vi må jo si NRK skal ha skryt for et par ting da. Okay. Med tanke på den Norge I rødt, hvitt og grått, for eksempel oppsynsmannen. Mange fikk en veldig sånn aha-opplevelse da.
Så der, det skjer jo ting som veldig bra. Men den der det ukritiske grønne skiftepolitikkdekninga, den synes jeg litt problematisk. Jeg synes det var så problematisk bare å se veldig mange beviser på at Norge gror igjen av skog, mens jo det oppsynsmannen og liksom mye NRK skulle ha til at liksom nå det snart nesten ikke noe skog igjen i Norge. Ja, sånn ja. Ja, så det sånn, det gror så mye skog igjen som vi da ikke bruker til altså, alt fra ved til selge til eksport. Til. Ja, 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 det sant. Dagsnytt 18 hadde jo noe, snakket om vetoretten da, om kommunenes bør ikke ha vetorett lenger. Mm. Og da har to stykker i studio, og begge jo enige i at vindkraft en kjempegod idé, i stedet for å ha en motstemme da. Ja. Og så ringer jeg og hører, hva skjer da? Skal ikke vi begynne å snakke vindkraft med Motvind Norge og i studio da? Ja. Nei, det er ikke så interessant å ha oss på besøk. Å nei. Jeg tror det er mer ikke et politisk parti og litt sånn da. Kommer det, kan det hende at det liksom, hvis folk ikke stiller opp da, hvis Motvind er en del av studio? Jeg vet ikke jeg, hvorfor, det, men vi er for veldig motivert, og både på debatten og på alt mulig, så vi skal inn da. Og jeg opplever at jeg er vridning i positiv retning altså, men blir mer og mer hørt og mer spurt, så det er bra. Men det er jo mer å gå på der, altså. Det er lettere for Åslaug Haga og Co. å komme på trykk. Men hva har det vært liksom noen sånn ordentlig, sånn skikkelig heads up, Motvind Norge, eller, og Fornybar Norge, altså sånn, eller type energiministeren, altså har det vært liksom noen skikkelig gode arenaer hvor liksom Motvind Norge har kommet gjennom med poengene sine? Eller, kommet gjennom med poengene våre, eller, ja. Eller vært det sånn, en skikkelig debatt hvor liksom, man har kommet gjennom alt, da? Nei, debatt, det har ikke vi fått så mye av. Vi var invitert i podcasten til Fornybar Norge da. Det synes jeg var right. Og hvordan var det da? Ja? Det var innsalget, var å komme og ta en hyggelig prat. Skulle ikke være debatt. Skulle bare sånn prate om hva vi mot i Norge står for. Okay. Og da satt det to stykker der som hadde, de hadde forberedt seg med kritiske spørsmål. For ja. Så hadde kjørt det på da. Men det var, jeg synes det var veldig gøy å høre. For at det stilles jo, det blottlegger seg selv litt da. Mm. Så vi får jo veldig inntrykk av hvordan jeg tenker og hva jeg gjør. Så jeg synes ikke synd på deg, men jeg tenker at jeg har dårlige kort da, og at du må prøve å spille med de kortene du har, men det er en dårlig hånd Fornybar Norge har. Det har mye penger, men det er det. Men den største ironien med Fornybar Norge er bare sånn, atomkraft er ikke fornybar, så den skal vi ikke ha. Det er bare sånn der, hvis, fordi det passer seg ikke. Det er sånn, har du oversikt over hvem, hvor pengene, hvordan finansieres Fornybar Norge og hvem er medlem? Ja, hvem som medlem får jeg ikke helt vite. Jeg vil gjerne ha dem i lista, men den er ikke helt, i hvert fall den siste fikk ikke helt den offentlig. Men hvis du finner den, finner ikke den du heller, hør du det? Kan prøve. Ja, nei, jeg tror ikke den er offentlig. Jeg tror det, jeg husker ikke, jeg skal ikke si tallet, for jeg husker ikke akkurat hvor mange det er, men det er ganske mange som er medlemsbedrifter der. Vi har medlemmer i hele verdikjeden, inkludert fornybar energiproduksjon på land og til havs, nettselskaper, entreprenører, strømsalg, leverandører og rådgivere. Nei, så det står vel ikke, men det er vel sånn alt fra, altså Statkraft er vel en... Statkraft, Statnett, NHO, ja. Ja, det er mange. Og vannkraft og vindkraft. Yes, og da sier det seg selv at... Og advokater. Og advokater, ja. Mm. Og dette her er vel også, det er jo... Tror vi får 400 stykker som er med. Ja. Det er mye penger, det er over 50 ansatte, ja, det tallet her varierer litt, men... Det er en statsfinansiert lobbyorganisasjon som går inn for å lobbe mer midler til sine egne ting. Ja, ja, ja. Det er ganske, det er voldsomt. Men med, når vi har folkemøte og sånn, så er jo ikke Fornybar Norge som er vår motstander, det er jo den lokale utbyggeren, og kommunene da, mm. Så de bruker ikke så mye tid på Fornybar Norge i enkelte prosjekter, for det er jo ikke inne i hvert prosjekt. Det er i en måte, det driver mer den propagandaen som er litt alt omslukende da. Der de for eksempel sier at de har hatt sånne myte om at vindkraft er ikke en uforutsigbar kraftskilde. det tar de som en myte? Ja, ja. Oh, ja. Altså at vindkraft er ikke stabilt, det er en myte. Så, men hvordan greier de å komme seg rundt den? Nei, jeg gjør ikke det, det var så latterlig gjort. Ja, ja. Ja, så ja. Det var, av og til, han Marius i FRP, han sa det så godt, er Fornybar Norge på lønningslista til Motvind Norge, eller? Fordi at det gjør så mye dumme stønt i media, da. Mm. Så om det er fordi at jeg, men jeg tenker sånn, er det fordi at jeg tenker at hvis jeg bare sier dumme ting mange nok ganger, så vil 60-70% av folket tro på det?
At du bare kjører på og maler på, og til slutt så blir det sant da. Mm. Hvis det taktikken, så det noe litt spesielt, men det kanskje det som Ja, jeg vet ikke. Det der, altså det der, bare at de har de der etikettene på kritikere, og liksom om marginalisere debatter med liksom at dette her sånn, hvis du ikke vil videreutvikle Norge, så ikke lytte motvinne, i stedet for sånn der, ja, møte med et debatt, skal jeg ja. Faen meg... Ta argument for argument, ja, plukke fra hverandre. Skal jeg tråkke organisasjonen her ned og gjøre meg liksom, det bare sånn, det en diskreditering før liksom debatten er på plass da, sånn at det ikke er noe å debattere. Det sant. Og jeg har jo, dette er, det har jeg ikke sagt før, men jeg har tre ganger nå invitert Åsland til intervju. Ja. Og det passet jo ikke. Jeg møtte den i Molde, det passet ikke. Så møtte den i Arendalsuka, det passet ikke. Og sender en ny mail nå. Sier en dato, sier en tid, jeg kommer. Mm. Trenger 10-30 minutter. Du har jo den deilige portable riggen og greier. Du, jeg har sekken med meg alltid. Ja. Klar for å filme, klar for å ta lyd. Stereokvalitet. Yes. Hi-fi. Hi-fi stereo. Ja. Og nå får ikke svar. Nei. Da tenker jeg, det for svagt. Vi av Norges største organisasjon mot vindkraft. Mm. 21 000 betalende medlemmer. Kom igjen. 10 minutter har du liksom. Mm. De kan møte på kontoret. De kan møte utenfor døra de hjemme på vei ut. De skal sitte i svarte bilen på vei til jobb. Hva er de spørsmålene du har mest lyst til å stille? Du, det er ikke så viktig. Eller jo, jeg kan ikke. Nei, jeg vet ikke. Jeg har lyst til å bare få en tale. Og spør. Logikken bak det hele. Prøv å få det til å forstå. Hva er logikken med at du tenker at det er hyggelig, eller er det viktigere med å ha 7 turbiner på et fjell, enn at det er 28 husstandene jeg får ha et verdig liv? Hvorfor ødelegger du så mye natur for strøm vi egentlig ikke trenger? Vi trenger den strømmen. Si noen. Vi gjør jo ikke det, vi har jo nok kraft i Norge. Vi har et stort kraftbehov i Norge, og så kommer det sånn 3-minutters greie, og du bare sånn, faen, her kommer jeg. Ja, det er akkurat det. Og så må bare, ja, det er det som er problemet da. Men jeg vil i hvert fall gi den sjansen til å, ja. Mm. Men det fine journalet er at når jeg har intervjuet folk, så har jeg det på teip, og så går det et halvt år, og så sier jeg til noe annet kanskje, eller så finner jeg en ny sak som passer til, og da kan vi klippe det sammen, og da ser jo folk, kanskje bedre sammenhengende at folk, ikke, eller det maktpersonene ikke gjør helt som de burde gjort da. Mm. Ja, det er jo litt interessant sånn, for det taktisk også, hvis du skulle liksom vært i en slags sånn, en slags energikraftkrig her da, så det er to ting som virkelig bare truer hele eksistensgrunnlaget til denne her, dette grønne skiftet og denne grønne omstillingen som skal være en grønn omstilling på disse premissene, skal være batterifabrikker, vindkraft. Så er det jo det norske skogen som vi er inne på. Mm. Den vil sparke virkelig bein ut på liksom, typ, premissen og målene for å kunne gjøre ting. Og så er det jo dette her å tillate private aktører til å bygge atomkraftverk. Mm. Som da også vil fucke prisene og liksom skape veldig mye strøm i markedet. Ja. Og energi i markedet, som også vil sparke bein under veldig mange av de... Og det er jo ikke bra, vet du, for den vindkraftgjengen er jo veldig redd for det. Ja. Han Hogneseth har gitt ut et ny bok nå, som heter Svik, som handler om krigen mellom vindkraftbaronene og kjernekraftgjengen. Her kom ut denne uka her. Svik, Hogne Hogneseth, en spenningsroman. Åja, en skjønnlitterær? Ja. Oh, ja. Mm, men det er noen ekte personer med der. Er det det? Mm, som har litt dialog. Du har lest den? Ja. Den er spennende. Han er jo med i Motvind Norge også. Så, ja. Hvordan ender det? Det kan jeg ikke si. Jeg vil ikke gjøre legge. Men det er noe folk som dør, for å si sånn da. Vet du, sånn, en annen ting, ja, vi har jo ikke sett noe like, det er ikke noen som har hoppet fra noen balkonger enda. Det er ikke Epstein-stemning i klima- og energidebatten i Norge. Nei, folk forsvinner da, jeg vet ikke. Håper ikke det. Jeg har jo noen litt sånne halvkonspiratoriske venner, som er sånn, du er sikker på at du kan legge ut det her? Tør du det? Ja. For jeg er redd for at det skal skje noe med meg da. Jeg sier sånn, jeg tror det går bra, men jeg føler meg trygg. Jeg hadde ikke tenkt det, hvis det faktisk er så stor, så bare, du vet faen ikke hva BlackRock har å finne på, vet du. Det er jo, ja, hvor sikker på, hvor sånn konspiratorisk blir du på, hvem er det som, for liksom hele det grønne skiftet sett utenifra, og alle de utlandske aktørene som er villige til, liksom, som ikke er villige til å gå inn i det her, gitt at det er subsidiert da, altså kontramodellen av hvordan vi utvinner oljen her i Norge. Ja, ja. Så hvor er det liksom, hvem er aktørene? For det er jo liksom de konstante stemmene som bare sånn, nei, det ender opp hos BlackRock, uansett hvor, liksom, hvor mange omveier du tar da. Ja, for jeg er jo litt motstander av sånne subsidiedreve
teknologiframsteg. Mm. Jeg tror ikke det gjør så mye med kreativiteten, da. At kreativiteten går liksom mer på hvordan skal man få pengene ut, I stedet for å... Ja, dette med statlige lån, for eksempel, at du får et stort lån for å bygge opp noe, og så betaler du tilbake over tid, det jo veldig smart. Men det med havvind, for eksempel, vil jo ikke lønne seg. Sånn at du har grunnrenteskatt på den, som fungerer sånn at du får penger for å bygge, og så skal du betale masse tilbake. Mm. Men du vil aldri betale tilbake, for det vil ikke lønne seg. Så det egentlig subsidie det også, da. Ja. Så det ikke så veldig glad I, egentlig. Så alle de batterifabrikkene nå, så bare så de grelle lønningene og folk som tar utbytte før liksom det produsert. Altså det bare at, folk, at vi tar det piano, altså der jo noen ja. Økonomijournalister som har gjort jobben sin, da, men det sånn, det bare sånn, det liksom en uke med skriverier og storm, og så det på en måte sånn, ja. Skal vi ikke henge ut? Skal vi ikke ha litt gapestokk på folk som liksom involvert I dette her? Ja, det går jo så elendig. Og så tenker jeg, her jo Kina, som gjør mye rart, driver ikke sånn kjempe... miljømessig eller hverken sosialøkonomisk eller det ikke går bra for folk heller det jeg gjør der nede men at vi skal kunne konkurrere med deg I pris vil jo ikke skje hvordan skal vi klare det og da flytter jeg da fabrikken sin til USA for det bedre betingelsen der eller ja da det kjørt fy faen en sånn annen ting jeg tenkte på og dette også noe jeg fikk fra apropos det kom fra Sindre Vik Nordby det her også så han lurte på liksom hva du tenker om at Kristin Halvorsen fikk styreverv I Statkraft 5 dager etter at hun ble leder for atomkraftutvalget. Ja. Altså, det jo helt sykt. Ja da. Jeg tror jo ikke det atomkraft- eller kjernekraftutvalget kommer til å være så positive til kjernekraft. Det vel bestemt, tror jeg. Ja, det vel ganske... Ja. Det gitt. Men det var egentlig litt greit, for det så tydelig hvor det vil hen. Yes. Og da det sånn, ok, men da kan vi ikke ta det seriøst uansett, hvis en rystet utvalget liksom igjen. Vær så god. Ja, det nesten så synlig at de kjøper jo, mer eller mindre Kristin Halvorsen her, inn ja. I et styreverv I Statkraft, som jo en enorm aktør I Fornybar Norge, som jo absolutt ikke skal ha atomkraft. Og det sånn bare, og det hele liksom, den businessmodellen her hviler jo på hvor lenge greier man å holde atomkraft tilbake. Ja, for nå har de kjøpt seg 2 år. Yes, de kjøper seg tid hele tiden. Ja, det akkurat det. Og det, det har jo skjedd før også, litt under oljetiden og sånn. Har jeg sett... Men jeg så, som du har sagt, ikke noen kjernekraft, jeg skal ikke gå her med kjernekraftfanen. Det viktigste for meg at vi får bort vindkraften og stoppet det. Og så tenker jeg at det kommer ny teknologi, om det kjernekraft, om vi kan ta mer geotermisk. Altså, vi jo dårlige på geotermisk her I Norge. I Sverige jo 10 ganger mer. Mm. 60 000 husstander, tror jeg, som der som har ordentlig jordvarme. Ja. Norge 6 000 eller sånn. Jeg litt forbaus over, altså jeg vet ikke hvordan den svikboka, dette her burde jo, dette jo et ganske frekt plott da, men at den type vigilanteaktiviteten, altså den type når rettssystemet ikke strekker til, det jo liksom, dette jo, Batman en vigilante da. Eller altså type, at det kommer liksom type protestaksjoner I form av nesten sånn innerriksterror, at folk... Du ser det med bompenger, ikke sant? Som en ganske mye mindre liten, men plagsom greie for folk. Folk sprenger jo og sager ned disse jævla bommene, ikke sant? Om igjen til liksom, og veivesten må sette det opp og liksom alt mulig. Men fortsatt ikke sett noen som bare har altså, satt en bombe på en vindturbin. Heldigvis. ja. Men altså, på tom, det kommer til et punkt hvor folk bare sånn, nå, vi kommer ingen vei med dette her. Vi tar bare og setter noen bomber på alle vindturbinene. Ferdig med det, ja. Ferdig terror, ikke sant? Mm. Ikke sant? Og det gjør vi helt til liksom, de stopper dette her. Ja, sykt. Det jo, håper ikke kommer dit, da. Motvind Norge har jo vært, eller medlemmer hos oss har jo drept med sivil ulydighet. Lenket seg fast og sånn. Det var det ordet jeg lette til. Dette sivil ulydighet, Excel. Ja, ikke sant? Og jeg oppfordrer jo ikke det for å si sånn, da. Men man kan ikke det. Men så vil jo at folk faktisk så desperate eller så frustrerte at de sier at nå lenker vi oss fast. Mm. Det viser jo desperasjon. Men da det jo for sent. Ja. Sant? For da har jo allerede gravmaskinen kommet, og da man løper kjørt. Og det derfor det så viktig med folkemøter. Det derfor det så viktig å si frem med en fuckings gang, hvis man bruker et stygt ord. Vi har ikke tid til å vente. Får det vindkraftspøkelse på besøk, jag det på dør. Mm. For hvis han får satt seg fast, så er gravmaskinen der. Før du anner det. Men det må folk I så fall vite, for det som det hvis du lever et isolert liv med et enkelt et lite bruk eller en enkel jobb, og du lever ditt lille vanlige A4-liv, så det sånn, hva kan lille jeg gjøre for å stoppe alt det som skjer? Altså, du føler deg, hvordan skal en liten person kunne stoppe noe sånt stort marsjeri som det her? Nei, og det derfor jeg blir medlem I Motvind Norge, det derfor jeg møter på folkemøte, for det bare så 300 stykker som pakker seg inn I en liten gymsal, Og det et voldsomt inntrykk på en lokalpolitiker. Det et voldsomt inntrykk for utbyggere nå. Det føles ikke velkommen.
och det blir upplyst kom du väck härifrån alltså det är som det, du känner att du är oönskad va och det har en jätteeffekt så det bara möta upp I person är viktigare än man skulle tro och det är nog det kan vara nog Och så är det folk som kan säga så jag kan även varma del ut flyerar I postkasse, jag kan gärna stå på butiken och ta emot underskrifter. Jätteviktigt jobba det och sånt. Bara någon när I nabokommunen till svar så jag snackar med ett nytt vindkraftverk där. Och då har jag samlat in 700 underskrifter mot det här I en liten kommun på kanske 10,000 invånare eller något. Jag trengte 300 för att få lov att komma I kommunstyret med det. Jag samlade in 600 på rappen och kömte ordföranden. Bank. Varsågod. Her har du sak, den skal jeg på kartet, liksom. Ja. Så står Sigmund og roper bak der, ja, jeg var bombeekspert I herne. Pass nok. Ja, nei, men jeg tror ikke det løsningen, da. Men jeg tror løsningen rett og slett bare vise ekstremt opprør, vise ja. Ekstrem motstand, og så må folk bare, ja, skjerpe seg. Men så det bare, poeng, altså, blir, altså, kommer det til det punktet at motstanden blir stor nok, så det sånne ting som det kommer til å skje. Ja, det, Hvis man går ja. Mot folkeviljen for langt, så det ja. De tingene der. Mm. Det høres det kanskje urealistisk ut I Norge, men det der kommer til, altså det kan, altså på et sånt brutalt vis, at hvis det, det den måten man får gitt motstand på eller blir hørt, så kanskje så blir det. Shit, ja. Kan være. Ja, det kan, ja, det jo, nei, jo, jeg vil ikke tenke på det. Et sånt litt kommunikasjonsfaglig vanskelig case. Ja, det ikke noe ting. Det som måte, det jo ingen som måte med holdt på rett sted oppfordrer eller vil at skal skje, men bare si, altså, det jo sånn, hvis du på en måte presser befolkningen og ja, vet det, folk, ja. Folk flest liksom ikke kommer til og føler seg frustrerte nok, så skjer sånne ting. Det rart sånn med bønder nå I Norge, som ikke blir behandlet sånn kjempebra, synes jeg, over statsbudsjettet. Det ikke sånn kjempelønnsomt å være bonde I Norge. Mm. I Frankrike og I Europa så går det jo å fylle motorveien full av møkk. Ikke sant? Og gjør det ordentlig, oppå seg. I Norge så går det utenfor Stortinget, og ja, nå har vi traktoren på Stortinget, og ja, det var litt dumt. Mm. Vi veldig snille her. Ja, vi gjør det. Og det tenker jeg at vi må, akkurat det kan vi prøve å fikse litt på. Vi må si tydeligere ifra. Og ikke være sånn, å, tusen takk for at jeg fikk lov å komme inn I rommet ditt, og så, ja, kan ikke stå med lua I hånda da, det ja. Går ikke, for da blir man overkjørt. Ja, ja det vel at den velstanden og den velferdsstaten, da har vi snakket om 100 ganger, hvorfor vi så lite opprørske av oss? Altså det jo at ting går veldig greit, veldig fint, stort sett, inntil de ikke gjør det lenger, ja. Og at vi greier å dekke over det meste med at vi sier oss til selv som, vi må sette pris på at vi har det bedre, veldig mye bedre enn alle andre. Mm. Og da det liksom vanskelig å bli litt sånn opprørsk. Og da det bare som man njuter livet til ikke det går lenger da. Men samtidig så går det jo dårligere nå. Ja. Og du ser jo, det Mads Larsen da, han drev med lykkeforskning, ja. Som viser seg at, I gamle dager så var det sånn at unge de som lykkeligst, og så blir de eldre så blir de mindre lykkelige når de skal døve snart. Mm. Nå har det liksom, etter 2010 så har det snudd da. At de eldre jo på en måte, yes, jeg fikk maksa det her, så 4 år tida her. Ja. Mens det unge ser bare at veien videre ikke rosenrød. Det vanskelig å komme seg inn på boligmarkedet, det vanskelig å få seg jobb, det vanskelig å få seg dame, vanskelig å få seg, altså det, alt vanskelig. Mm. Og klart, det jo ikke, det blir ikke glad av det. Nei, altså de endringene skjer veldig sakte også. Det sånn der jeg tror det ja, jeg tror det veldig vanskelig å kjenne det før, altså sånn med type med inflasjon, det litt sånn som at du blir eldre, du ser det ikke fordi du ser deg selv I speilet hver dag. Mm, mm, og så den endringen, og først liksom på sånn, faen, det var jævlig dyrt å være, jeg tror det sånne ting som jeg snakker om at Altoio, det først når du I utlandet, sånn, faen, hvor dårlig råd jeg har I utlandet. Ja, ja. Det kommer sånne aha-opplevelser at det plutselig du, har du så mye renter, eller så at ting bare koster så utrolig mye mer enn det har gjort tidligere. Ja. Og, så, og den, det sniker seg inn på befolkningen, for liksom endringene tar så lang tid å legge merke til. Det litt som å bo ved vindkraftanlegg, det der. Ja. Fordi at du merker ikke fra dag til dag, men etter et år så kjenner du, shit, jeg må være sykemeldt I 3 måneder, gitt. Mm. Fordi jeg kommer ikke på jobb lenger, for jeg så sliten av å bo I det huset her. Det blir sånn rakka ned, en liten prosent. Men det må bli en haug med folk som går til sånn søksmål mot staten eller kommunen på dette her. Altså, hvis du har boliger, du begynner å beviselig si at dette går ut over livskvaliteten, og at boligen min har vært null. Ja, for det artige, for her sier du, ja, kommunen skal kjenne 600 000 I året per turbin. Ja vel, men hvem tar tapet på boligen til folk da, som vil jo matche det sånn, sant? Mm. Og flytter. Og flytter, det dyrt det. Mm. Og ikke få nye folk inn, det dyrt. Ja. Eller du kan si det omvendt da, det fryktelig billig å drive en kommune der det ikke bor folk. Det har lykkes. Mm. Det kan se på som en suksesskriterie da. Ja. Null utgifte, ingen folk. Det var samme oppe I Hattfjelldal det. Der det jo snakk om et vindkraftverk. Og da var det sånne familier med 4-5 unger bare sånn, ok, hvis dere snakker om det, vi flytter. Mm. Og da sånn,
Det hjelper ikke at du får en ny skole på grunn av det vindkraftverket, for det ingen som går på den skolen. Mm. Har du vært og besøkt noen av disse vindturbinparkene? Ja, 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 absolutt. Flere av deg. Ja. Og det nå har jeg ikke sett deg før, personlig, sant? Før det var vindkraft der. Mm. Men det som du ser da, jo at det en ting det arealet som turbinen står på. Det noe greit, det jo en grusplass med masse betong under, mm. Hvis ikke skrudd fast I fjellet. Men det jo lange veiene inn, breie veiene inn. Husk på, en vindturbinvinge minst 70 meter lang. Det langt altså, og det en del. Og hvis den skal gjøre en sving opp I fjell, så kan ikke den kan ikke være trollstigen. Du må ha ganske brei vei da, ute I kantene, skuldre. Og det jo et enormt inngrep. Så vi ser jo det på satellittbilder. Her søknaden til hvordan det skal se ut når det ferdig. Ja. Sånn ble det. Og ja, du brukte 30% mer areal enn dere skulle. Mm. Og så er det litt sånn lurer I journalet. Ja, men du bruker ikke så mye areal, kan vindkraftutbyggerne si da. Fordi at vi har jo en del sånne lapper mellom turbinene som fortsatt grønne. Men det jo dødt areal. Det jo ingen som kan sette opp et telt der. Det ikke noe sånn at villmarkslivet trives mellom turbinene. Men det regnes ikke. Det regnes ikke med da. For det ikke areal som bygd ned. For det står der fortsatt og blomstrer litt. Ja, for det litt mose der liksom. Ja. Ja. Og det jo helt tullete. For det jo snakk om enorm areal I Bjerkreim nede I Stavanger der. Det jo også så... Det jo en ørken blitt. Mm. Ørken med masse turbiner. Oppe I Morsjøen. Det heftig altså, det store greier. Og her det jo satt opp her uten å snakke med reindriftsutøvere og sånne ting I tillegg da. Så det mye sånne problematikker, men det skal ikke man snakke om nå. Men det å gå opp I en sånn ørken, som jeg nesten kaller det, industriområde, det ikke rekreasjon. Nord-Odal, der har det jo satt opp gapahuka og benker og sånn. Mm. Kom til vindkraftanlegget og koste på søndagsturen din. Som hvis det selv sjukt å si da. For det jo støyet, og det altså, dette med sånne skyggekast, så ikke du opplevde det. Turbinen går rundt, og så har du sola. Så hver gang turbinen treffer sola, så får du et sånn lite blink I øya da. Okay. Og det utrolig ubehagelig. Ja. Det akkurat sånn epilepsitrigger da. Yes. Så jeg tenker sånn at det nesten tortur. Du blir veldig sliten av det, å være I området. Så det har du ikke lyst til. Men poenget at I Nord-Odal, så datt jo ned da, en turbinvinge plutselig. Ja, stemmer det. Par og 20 tonn, rett I bakken. Og det sånn, velkommen inn til et område. Her har du et gapahuk og ordføreren. Jeg veldig glad for at ingen blir skadet. Takk og pris. Men det sånn der, hadde noen blitt skadet der, så da tenkte jeg det opprøret da. Fy, det helvete, altså. Og så får utbyggerne spørsmål om ja, at dette var ikke bra, eller? Nei, det var enkeltstående tilfelle. Og så bare, ja, men I Sverige har du døtt den vingen nå. Mm. Den her borte tok det fyr. Altså, det jo... Altså, vi tar jo oversikt da, over alle uheller som skjer, som man får vite om da. Det ikke alle man får vite om, men det ganske mange da. Og det sånn 8 bare I år. Altså, det mange. Jeg veldig lurer på, altså, hva skjer altså, med disse bladene og disse enorme maskinene? Altså, fordi han levet hit på 20-25 år. Ja, maks. Maks. Mange der blir byttet før da. Ja, ikke sant? Maks. Ja. Altså, så la oss si 10-15 da. Kanskje mindre enn det også. Å oh, fy faen. Ja, og da det ikke resirkulering på disse vingene. Nei. Det snakkes om at ja, kanskje vi skal begynne å resirkulere. Ja, men det skjer jo ikke enda. Så nå blir det jo gravd ned da. Eller satt sånne store, det mye volym det snakker om da. Det glassfiber, det plast og det... Ja, jeg skal ikke begynne å blande inn... Ja, det noe, ja, det bisphenol, det mye rart det her turbinene da. Ja. Så det er ikke gode greier. Og så har du så sjeldne metaller. Ja. Og det her har jeg lyst til å lage en video om, for det handler jo om... Hvordan blir dette her produsert? Mm. Det kommer fra Mongolia, altså langt ned I Kina der, med masse sjeldne mineraler. Ja, det jo ikke god stemning hvordan måten det blir lagd på. Så det skal jeg gjøre litt research på, og så lage en dokumentar på det. Fordi at du kan kalle det grønt skifte, altså vinden er fornybar, men vindturbinen ikke fornybar. Altså. Nei. Den kan ikke gjenvinnes, og den måten den laget på ikke god stemning. Så, det minner jo litt om dette regnestykket på en elbil, altså kostnaden av ja. Å lage en elbil, og hvor mye liksom, klima, altså CO2-avtrykk eller klimaavtrykk det med alt liksom, den fremstillingen. Og så snakke om mobiltelefoner, koboltgreiene, liksom og så det etiske aspekten at liksom, det masse av disse viktige mineralene som bare finnes noen få steder ute I verden, hentes frem liksom, av slaver. Det jo nok av ting å frotse i det ja, det gleder jeg meg til. Og der sier jo Fornybar Norge sånn, nei, så vindturbinerne blir jo klimaneutrale I løpet av et kvarter, liksom. Så jeg, ja, ok, vi får se på det. Jeg skal regne litt på det. Hvis du da I tillegg tar med nettet,
som blir bygd, altså alle strømledningen som blir fra fjellet ned til folk da, eller til industrien, eller til utsalg I utlandet, da begynner vi virkelig å snakke nedbygd areal, for hva prisen av nedbygd natur? For dette artig med solceller også. Nå ikke jeg et sånt mot, altså nødvendigvis, altså mot I Norge fokuserer mest på vindkraft. Men solceller også, der vil jeg gjerne kjøpe opp skog for å sette solceller. Og grunnen til det at det billigere å bruke solceller eller bygge ned skog enn å kjøpe leietak ja. På en fabrikk. Så det hadde kunne brukt masse tak rundt omkring, men da skal fabrikkeieren sikkert ha leie for at de skal bruke den der. Da. Men tar du skog, nesten null kostnad. Mm. Ja, vel, så urørt natur har ingen verdi. Nei. Som kanskje det mest verdifulle vi har da. Så det morsomt til Borsan. Ja, men vi bruker uansett ikke skogen inn I CO2-regnskapet, så da kan vi jo like at man bruker det til nettopp positivt. Altså, det blir jo litt svett når man setter seg inn I det her. For å tenke sånn, hvor logikken da? Altså, og den møtes av folk som bor nært vindkraftverk, så det sånn, jeg har jo stolt på at staten tar vare på meg. At Norge et rettssystem som fungerer. Mm. Men det føles jo fullstendig forlatt å være misbrukt egentlig, da, og ha ingen verdi. Jeg sa sånn, ja, men det går ikke an, liksom. Vi bor I Norge, og så får jeg ikke svar en gang på klagen sin. Nei. På årevis, kanskje enn vi bruker 2 år da, på svaret. Og så skrev jeg sånn, vi har vurdert det nøye, takk for innspillet. Bare så på det, ta det med sol, altså, jeg tok jo 2 ME og 3 ME på videregående, for dere som husker forskjellen, hvis du tok da 3 MX, så var det fysikk og kjemi. Jeg tok selvfølgelig de myke fagene, økonomi og regnskap og hele pakka der. Så hadde jeg gått litt, men uten videregående fysikk da, så det et eller annet som sier meg at sol, med tanke på den vinkelen Norge har på kloden vår mot sola, hvor sola så svak og så lite sterk et par måneder og uker I året, hvordan I all verden skal norsk solenergi kunne konkurrere med de solrike stedene I verden, og hvor mye som soloutput det mulig å hente fra kalde Norge? Det gir bare ikke mening for en fyr som ikke har gått fysikk. Nei, sant. Det bare kulde. Nei, jeg skal ikke begynne å blande mine solgreiene heller. Det det er ikke min felt, tror jeg, men det Vind I hvert fall intuitivt, bare sånn, det blåser her. Ok, jeg kan skjønne det mer enn sol på et så gudsforlatt sted som Skandinavia. Ja. Nei, jeg skal ikke blande meg, jeg skal holde meg til vindkraft I dag, jeg kjenner det. Jeg tror det lurt. Motsol. Motsol, ja. Men selvfølgelig, sant? Hvis du finner noe en solcellanlegg som vil sette opp på et gammelt grustak, altså, det plager ikke så mange det sikkert, og litt sol inne I systemet jo sikkert greit, men det jo den samme effekten der, sant? At det jo uregulerbart. Ja. Så kommer plutselig veldig mye strøm inn I systemet, og så plutselig ingenting. Så kommer sol som du ikke helt forutså. Ok, her må man pushe på med noe annet for å balansere her da. Har du hørt om det sånn, tenk deg at du en sånn, jeg skal sette opp solpanel på taket, skal jeg være med på dette grønne, på min måte, på mitt nivå, skal jeg liksom forsyne kåken min med solenergi, så det faen meg ikke noe sånn, har du hørt om det, disse liksom, noen rotter, anobyråkrater, skatteetaten, som vil at man skal skatte på fordelen av å ha solenergi på taket? I tillegg, ja. For det fordelen. Og da det sånn, ok, snakk om liksom å ta sånn, den entusiastiske naboen skal få opp en solpaneler, og så det hassle, så skal du få med skatt av fordelen av å ha solen på taket. Jeg vet ikke om det reelt, altså, så ta det med klipp og salt, men dette har blitt visket meg å gjøre. Altså, jeg skjønner. Nei, det jo ikke så veldig mange norske solcellselskaper som jeg ser, som går så innmari med overskudd enda, I hvert fall. Så vi får se hvordan den der industrien går. Men altså, jeg tenker sånn, ok, bruk tak, bruk vegga, få på litt solceller der, Altså hvis det plass til deg I nettet, kjør på. Ja. Jeg berømmer arbeidet, altså det men hvor realistisk det at liksom greier å stoppe det enorme pushet og de enorme summene og pengene og politiske viljen for å få til vindkraft både på land og til havs? Altså det realistisk å greie å stoppe det? Ja, det opplever jeg veldig, veldig realistisk. Ja. For nå blir det jo ikke bygget noe vindkraft I Norge. Man har jo egentlig I praksis stoppet vindkraftutbygging. Har du? Ja. Det var 11 turbiner I fjor og ingen I år. Hmm. Så det veldig lite, og vi ekstremt effektive. Vet på om noe, rett inn, holde folkemøte, og stoppe det så fort som overhovedet mulig. Og så lenge kommunene får vetorett, så tror jeg at det kommer til å gå ganske bra. Det oppe I Finnmark da, har vi litt en jobb å gjøre. For der det noen litt sånn ivrige kommuner, som har veldig få innbyggere. Okay. For eksempel Lebesby kommune. Jeg har jo laget en video om det også, Melkeøya-videoen. Jeg vet ikke om du har hørt det, har sett den I? Nei.
Jeg så du hadde ut på YouTube-kanalen, jeg har ikke sett den. Nei, Sigurd Raffaelsen var ordfører der. Mm. Så fikk en jo da plutselig innpass på Stortinget, fordi at en dame har vært fiskeriminister. Og når han kom på Stortinget, så bare sånn, hei, du kan få lov å sitte i energi- og miljøkomiteen. Og da jo han veldig positiv til vindkraft. Og i tillegg så har han giftet seg nå med NHO Arktis, sjefen i NHO Arktis, mm. som da medlem av Fornybar Norge. Så det sånn, det en del sånne litt kjipe konstellasjoner her, og personen, altså, ja, det er ikke helt ryddig, synes jeg, alt som skjer der. Og i Finnmark så trenger du ikke så mange stemmer for å bli ordfører heller. Så han da fikk da gjennom i kommunestyret at det skal bli vindkraft i Lebesby, det stiller seg veldig tilgjengelig for det da, mm. når vi skal elektrifisere Melkøya. Så der, den ser jo, hvis du ser på det influenskartet, hvis jeg får alle, jeg får ikke alle prosjekter gjennom, men det, den Lebesby kommune er ganske peppret med vindkraft da. Mm. Så det kjipt. Så vi har en jobb å gjøre i Finnmark, både med, ja, men det fattige kommuner som trenger inntekter, og det burde jo staten heller stilt opp på annen vis da, enn å tru deg gjennom vindkraft. Med vindkraften der, ja. Mm. Men vi får ikke helt å gå opp i Finnmark der, fordi at hvor er balansekraften hen der liksom? Hvis jeg skal bygge ut så enormt mye vindkraft og ikke blås, hvor er balansekraften som kommer derfra da? Er det gasskraftverket på Melkøya som skal brukes til balansekraft da? Kanskje det er noen kjernekraftverk i nord i Sverige, jeg vet ikke om det, ja, nei, vet, noe... Ja, men det er jo ikke så veldig... Ja. Nei, det er noen enorme linjekapasitet som er opp da. Og det, ja. Ja, så det er et stort prosjekt for oss å stoppe opp der. Ja. Ja, så du nytter altså, du merker det, altså det er... Ja. Veldig, ja. Altså, vi er jo virkelig i kampmodus, og vi merker at det virker, ja. Så dette her er en veldig positiv jobb da, og ikke minst den takknemligheten som jeg opplever når vi lykkes, og folk som puster lettet ut og bare sier tusen takk for jobben. For det er ikke sånn at man trenger å finne opp kruttet på nytt for hver gang. Ja. For det er sånn, jo, du trenger konsekvensutredning, for du må finne ut hvorfor det er så positivt med vindkraft her. Bare sånn, ja, men vi ringte et nabokommunen som har vindkraft, og der funket det ikke. Det kommer ikke å funke her heller. Nei. Folk snakker sammen, sant? Så vi har både noe historien fra folk og kommuner som har opplevd drit med vindkraft, og vi har kunnskapen vår, og vi ser litt i fremover i tid, det er ingen grunn til å drive på vindkraft. Men er det ikke en risiko at hvis kommunene fratas denne muligheten til å ta denne beslutningen selv, at man bare sånn, vi ser at vi får ikke bygget en dritt her, nå tar vi og gjør det om her, nå skal dere bygge her. Ja, jeg tror ikke noen regjering tør å ta fra oss vetoretten på den måten. Jeg tror ikke jeg tør, for det er for voldsomt. Men at jeg prøver å få til variant av det, sånn som nå, med at du må ha konsekvensutredning, det er tvungent for eksempel, det er en bra start. Mm. Og så har du EU sin fjerde energipakke. Fortell. Der er det jo sånn at det vil, det er veldig spesielt det da, fordi at det ble sendt ut på høring, men ikke på norsk. For Norge er jo ikke en del av EU. Så vi fikk det på svensk, dansk og alle sånne EU-språk, okay. Og tysk og engelsk, men ikke på norsk. Så det, og det er veldig vanskelig å komme inn i dokumentet, for å lese en setning, så viser jeg til tre andre rapporter, som er på så andre språk. Så det er en enorm jobb å lese gjennom det. Mm. Men når vi kommer gjennom det, da, så viser det at hvis du sier ja til det her, så kan EU i praksis og staten si at dette området skal brukes til vindkraft. Det er det som er konsekvensen da. Og da har ikke kommunene noe jeg skulle sagt lenger. Kommunene kan si sånn, nei, man har ikke lyst. Og så er det sånn, hvis ikke, og at det, skal, det der vinduet for å behandle saker skal bli mye kortere. Mm. Sånn at hvis du ikke rekker å behandle saken i løpet av så mange måneder, så blir det. Yes. Og hvis det er sånn, ja, men her er det veldig mye rødliste arter og sånn, ja, men da får man betale penger for det. Så det er sånn fast line for vindkraft da. Det er helt motsatt av når du, Gaute, skal bygge bastu og litt anneks hos deg, så er det 6 måneders behandlingstid. Å nei. Ja, å nei etterpå. Ja. Nei, så den der har vi fikk jo inn en over 7000 høringssvar nå i april. Oi. Mot den energipakka. Og den 13. august gikk vel ut en frist nå fra EU, der Norge egentlig skulle sagt ja da. Det gjorde det ikke. Så det er bra. Norge sa ikke ja? Nei, jeg har ikke sagt noe annet. Ok. Det er utsatt. Så vi tenker nå, når det skjer, hva skjer? Fordi at, ja, jeg vet ikke. Men heng på hvertfall for å si det sånn, for den der må ikke gå gjennom, den fjerde pakka der. Hvem er det som har, er det regjeringen eller? Ja, Stortinget. Og regjeringen i først, så foreslår dette her for Stortinget, og så må... Stortinget sier ja. Og Høyre Arbeiderpartiet er jo egentlig ganske enige der. Ja, ikke sant.
Så, så fint da. Ja. Det, sånn, det blir som den der smittevernsloven, at det bare sånn, ja, er dere, ja, vi er som er, ja, men da trenger vi bare å få oss bytte litt til her. Så. Ja, ja. Så, men det er nok, det er akkurat som, jeg tror ingen har lyst til å sette i gang det spøkelse der før valget. Nettopp, ok, for det, det er redd for at det skal backlashe, at det skal bli et ordentlig at folk, opprør. Ja, folk liksom da går helt i sentrum eller til ytterpartiene. Så enten man gjør det nå, blir ferdig med det, og så liksom, liksom glemte til valget, det, det kan det skje, eller så tror jeg etter valget, jeg tror kanskje mest etter valget kommer til å ta tak i det. Så, det, så Arbeiderpartiet skjønner vel at dette valget er kjørt, de bare banker under pakka, så Erna bare, jeg får jo gjort noe med den pakken her, den er vedtatt, og så bare, jævlig bra jobb. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke, det er litt, ja, nei, jeg vet ikke. Ja, nei, det er også veldig interessant, EU-spørsmålet, EU-samarbeidet. Hvorfor har vi, hvorfor bruker vi ikke denne vetoretten? Hvorfor er vi ikke hardere i klypene med disse EU-s og EU-forpliktelsene? Det er ikke Norge som tar inn flest sånne EU-s-lover. Ja, ja, vi er det mest lydigste. Ja, ja, ja. Beste klassen med på alt. Og så er det jo sånn, var det noen straffing, dette var vel noe Sindre Nordby også var inn på, at vi blir straffet hvis ikke vi innretter oss etter de nye direktivene, det var vel et eller annet med energi. Men det er det her, det. Er dette EØS pakke 4? Så, ja, ja, ja. Ok, ja, det, dette er det. Ja, ja, ja. Akkurat. Kadri Simons var jo her. Ja, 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 ja. Og, ja da, jeg lavet en video om det. Det ligger på video på nettet på YouTube mot Vind sin kanal. Da ser du fra Dagsrevyen. Flaug over norske vannkraftverk og sa noe om Norge får opp fart her. Ja, ja. Ellers så det kan det bli den. Konsekvenser. Oi, så rasler liksom i sablet. Ja, ja, det er jo helt, det er jo helt katastrof og krise. Kanskje det vil gjøre sånn. Fy faen, det der skulle hatt liksom en statsråd som bare hadde, skal vi si, en tiddel av litt Trump-fanskap i seg. Som bare sånn der, hei EU, fuck you. Ja. Vi, ja, ja. Vi tar den tiden vi trenger. Ikke sant? Ikke snakk sånn til oss. Nei, sant? Det var gøy. Det hadde vært veldig kult. Kom igjen da, få litt mer sånn... Står det sånn med utlandskablene av og på, skal jeg si, vent litt nå. Ja, men det er litt gøy, for at utlandskablene, hvor mye er det de egentlig gir til Europa? Ja, det er ikke mye også. Nei, det er lite, og Europa bruker enormt strøm, og så er utlandskablene våre en liten... Ja, det er, det er så lite da, ekstremt lite. Gass, der bidrar med. Ja, ja, ja. Der er mye, der er mer en maktfaktor. Yes. Som med seg sånn, du, hvis dere har gassen vår, så skrur vi av den utlandskabelen når vi trenger det. Yes. Ok. Det vil ikke være noe negativt det, altså de har så mye makt med gassgreiene, ja. Og med en så viktig faktor for EU da. En helt enorm asymmetri, hvor lite det påvirker Europa i forhold til hva det påvirker oss i utlandskablene. Ja. Og så vi ser sånn, ok, kanskje, altså, hellighet, vi er ikke mot kabler i utgangspunktet, men det er den enorme eksporten. Som, den prissmitten da, som ja. Også politikerne benekta for, spedalen meldte, selvfølgelig kommer det med prissmitte, og så er det sånn, så kommer det sånn argumentasjon bare, bare så dere vet det, så har vi hatt masse utlandskabler i Norge i mange, mange år, og det har fungert veldig godt. Bare sånn, ja, men ikke den skalaen der. Hallo, kom igjen da. Vi hadde en liten sånn ISDN-kabel. Det fungerte bra, men vi har kjørt med 10 fiber. Ikke sant? Ja, det er highway, altså. Og ikke minst etter England, der går det jo mye kraft over da. Mm. Altså, det er sånn at det påvirker, og nå virker det som at både briten og tyskerne har greid liksom å pøse på med nok kull da, til å greie å dekke det behovet de har, at liksom det behovet for oss liksom at vi bidrar med bittelitt strøm, det er ikke så veldig stort da. Nei, dette her er en Eivind Salen synes jeg er veldig flink da. Ja. Han skriver jo lange tekster og veldig, han er jo medlem av Mot i Norge og veldig viktig Mot i Norge. Yes. Og jeg bruker han mye i research for han skriver grundig og han gjør en veldig god jobb. Og så er kanskje noen av tekstene hans litt vanskelig tilgjengelig for Værmannsen, og da er det fint at de kan gjøre det litt enklere å publisere det budskapet. Da. Ja, det er bra samarbeid. Veldig. Eivind skriver 10-siders med masse sånn blå og røde linjer og kart og story på Facebook. Du konsentrerer ned til en side. Ja, ja, ja. En fin mix. Ja, så jeg, det er kanskje en av de tingene jeg alltid har vært god på, er nettopp det å gjøre store mengder informasjon komprimert og enkelt. Og så kan noen si kanskje for enkelt, men tenker, ja, men da får man heller bruke tid på å utdype etterpå. Hvor mye tid bruker du på dette her av, for liksom, du har trukket deg litt ut av liksom, den der programleder, rampelys, sluttet på TV. Hvor mye tid bruker du på dette her? Dette er jo 100% jobb. 100% jobb. Vel så det. Ja. Så jeg er fullt ut lønnet av Mot i Norge for ledere for informasjon og kommunikasjon. Så det er kjempe, altså det er sånn, ja, begynner om 8 om morgenen, og så tar en liten pause på middagen i 4 tida, og så er det jo frivillig, sant? Så det er mye møte på kveldene da. Da er det Teams, for vi gjorde hele landet. Ja. Så de sitter fra 7 til 10 da, på kveldene ofte.
Så det är ju en enormt och sånn som igår så var på reisefot. Ja. Så da får du masse materiale, og det må jo klippe. Men det ikke sånn at lista blir kortere av den grunnen, sant? Så vi må bare få klippet det materialet samtidig som vi skriver pressemelding, samtidig som vi skal gi innspill på et leserinnlegg der. Ja, det, men det utrolig kult, da, for jeg elsker jo nettopp sånne jobber som ikke helt like hver dag. Mm. Og at du har helt et sånt lite moment av usikkerhet, sånn der, hva skjer nå, hva skjer nå, og så bare hive seg på. Det er bra. Hvorfor har du presset inn denne biohacking og treninga her, da? Ja, det er viktig for meg, ass. Ja. Det er så viktig. Ja. Jeg blir et dårligere menneske uten trening. Ja. Hva er regimen ditt da? Du, vanligvis, håper jeg, før så hadde jeg 5 dager med vekt i uka, og så 1 dag løping. Oi. Det var før. Men så skulle jeg være på 71 grader nord nå i høst. Mm. Så det var innspilling i vår. Og da tok jeg litt endring. Så jeg er jo utdannet personlig trener på NIH. Er det det? Mm, synes det var litt gøy å gjøre det. Og da fikk jeg en av læreren min der, Jørgen Undrum, veldig flink fyr. Han har eget stort studio nede i Østfold der, Mysen. Han hjelper meg litt i gang. Det er litt sånn som frisøren, sant? Du kan ikke klippe deg selv. Det er greit å få litt input da. Så han anbefalte meg å kjøre 3 økte vekt i uka, og 3 økte med litt sånn cardio. Eller med, ja. Så jeg går mye med tung sekk, sånn 35 kilo med vekt i sekken. Det har sett en veldig trendig greie nå, ja. Ja, det funker det. Ja. Og så med 3 økte med vekt da. Og da er det ja, 3 økte med vekt og 3 økte med løping, 6 uker. Det synes jeg er fint. Ja, det er ganske høy, det er ganske høy mengde da. Ja, det, ja, ja, men det er veldig lett. Litt av 40 år nå, det er... Ja, men jeg sier sånn, skal ser seg 20, altså jeg er jo bedre trent enn fryktelig mange 20-åringer for å si det sånn da. Ja. Og jeg blir ikke imponert over sånn ripped 25-åring. Nei, altså den strandtreningsbaggen, den ja. Er ganske overfladisk. Og når det er så ung og så lett. Ja. Men når du ser en ripped 45-åring, 50-åring, tenker jeg sånn, ok. Du har gjort en jobb, mm. og du gjør greia di. Og hvor langt jeg skal bruke på det, men jeg synes det er interessant. Jeg kjører jo på med, jeg drikker jo ikke kaffe og sånn trutull, sant? Og ikke snus heller, alt er borte. Og, eller jeg har aldri brukt det. Og så drikker ikke brus, og ikke, som ikke godteri, og ikke potetgull. Men ellers har jeg ganske all right liv, men jeg synes det er hyggelig på kvelden å spise knekkebrød med kvitost og Paris, liksom. Ja. Det synes jeg er stemning da. Så jeg har ikke en suge. Og sammen når desserten kommer på en 3-retters middag, mm. så vil jeg heller ha en forrett til. Ja, ikke sant? Vi har ikke søt suge, og det hjelper veldig på. Men du har aldri hatt det? Jo da, jeg husker i barndommen så gikk jeg jo faen med flere kilometer med, hvis jeg fant en flaske for å pante den, for å kjøpe en tyggis liksom. Så jeg har jo vært sukkerunge jo, ja. Men så bare, ja ok, og droppet med det. Men har du sånn dietmester da, er du på karnivor testet ut det og sånt? Ja, jeg testet ut veganisme, det funket dritdårlig for meg. Det, ja. Skal du bare si det funket dritdårlig punktum? Ja, ja, ja. Men broderen, han er dritsterk, og han er vegetarianer i hvert fall, og han er yogamaster, han er så tight, og han springer fort, og han funket det for, så vi er jo født i samme skogen holdt på seg, så jeg burde kanskje klart det, hvis jeg ville, i hvert fall vegetarianer kunne i hvert fall vært det. Har han livsglød da? Ja, hva er det da? Ja, det synes jeg. Jeg har jo intervjuet en del veganere på farmen opp igjennom. Ja. På sånne intervjuer som ikke har vært, der kommer ikke med da. Nei. Men de er så ofte grå ut, ja. Ja, det er sånn der, ok, man kan få det til med vegetarianisme og veganisme og sånt, men det er bare det er sånn der, de fleste, altså dette er bare sånn veldig anekdotisk, men ja. Det er sånn, de historiene de folk har vært i studio her, bare sånn der, etter at de gikk fra å være veganer til å spise kjøtt, så er det bare sånn, jeg ble så mann, og jeg skulle ha sex hele tiden. Ja, ja, ja. Og så den der libidoen bare, pjow! Ja, ja, ja. Men jeg merker at libidoen hjelper jo veldig på en trening. Det er jo det som er hele greia, det er jo ja, ja. Å røre seg, få det testosteron og bare bønne på, liksom. Og så hjelper det på å ha en kone som 11 år yngre også, sant? Det er jo veldig, da må jo holde kjøret på. Ja, ja, ja. Ja. Men, så det er nøkkelen, ok? Take notes, folk. Ja, take notes, ass. Take notes. Ja, det er ingenting som er mer tiltrekkende, tenker jeg, enn at du er aktiv og viser at du har en kropp som virker. Mm. Men det gjør da, hvis du drar på med 1000 milligram C-vitamin hver morgen. 1000 milligram med C-vitamin, apelsinjuice da, eller? Nei, nei, en tablett. Tablett? Ja, ja, banken ned på. Og så D-vitamin, så kjører jeg av og til litt store doser på det. Det var ikke anbefalt, men sånn 5000 og 3000 internasjonale enheter på D-vitamin. Men ikke hver dag også. Men, så det er liksom pillebrettet ditt? Ja, ja, ja. Og så det som vi tenker, så kaller det bli ung-medisinen min da, ja. Det er den der NAD+. Ja, fortell. True Neogen. Har du ikke hørt om det? Jeg har hørt om det, men jeg må tenke nå, er det dette her jeg lurer på om jeg har, er det dette, denne væska man skal drikke? Nei, det er en tablett det her også. Er det det? Ja, men du kan variere hvor mye sterkt, jeg har det sterkest da. Så, men hva er det for? Forynge cellen, rett og slett. Aha. Mm. Så det er i USA, og gjerne forskere driver og tar det selv, mens de driver og forsker på det og sånn, for de har så trua på det, gir det til foreldrene sine og ja, driver på det.
VG hadde en artikkel om det nå igjen, så jeg kjørte en rerun på en artikkel jeg hadde for 2 år siden. Så jeg har spist det her nå I ganske mange år. Jeg bruker det sikkert 8000 I året på det der da. Ja, hvordan funker det, synes du? Ser du noen resultat, så har du noe... Nei, jeg har brukt det også lenge, ja, men jeg opplever jo at jeg heller med yngre enn folk på min egen alder. Mm. Ja, det blir referansen og samling. Det blir jo egentlig det, da. Ja. For at jeg selv blir jo eldre, men jeg blir jo sterkere og føler meg bra. Men jeg jo ganske flink til å sove. Selv om jeg har 4 unger, liksom, så prøver jeg å sove greit. Mm. Og så tar jeg kreatin hver dag. Ok, så nå har vi C-vitamin, D-vitamin. Krealkalin. Eller altså, ikke krealkalin, men kreatin. Kreatin. Og så den Trunegen, eller NAD+, som heter. NAD+, mm. den ganske dyr. Ja, det blir litt dyrt. Ja. 8000 I året, kanskje. Ok, vet du, abonnementen, eller? Ja. Men det finnes sikkert I Norge, altså. Men jeg kjøper fra USA, og så betaler jeg 12 og pakke, liksom. Men NAD+, er det så, kan man erstatte det med typ, altså I et kostholds... det kan du sikkert. Men det er ikke peiling, altså. Men da må jeg notere det, altså, for at NAD+, det tror jeg... Men jeg ikke forsker, da. Så jeg bare ser på det, det hjerneforskerne som tar det og synes det veldig lurt. Og så ser jeg på, det jo egentlig for folk på 50 pluss da, det det viktigste for. Ja. Men tenker sånn, start tidlig. Ja, faen, jeg inspirert. Ja, gjør det. Inspirert. Det lenge siden jeg har vært sånn på at jeg har kjørt veldig liksom, status quo på sånn kosthold helselinja I 2-3 år nå. Vi gjør mye det samme, og det sånn, men det gøy å prøve noe nytt. Ja, prøv det altså. For at den, men tar du kreatin da? Jeg tar ingenting. Tar du ingenting der? Jeg tar ingenting, ja. Yes. Nei, men kreatin, vet du. Jeg tar bastu. Oh, velkommen. Ja, det jeg gjør så mye. Bading, kullebad og bastu. Ja, det fint. Ja. Men kreatin, det jo ekstremt godt dokumentert da. At det ikke noe farlig. Og så ikke minst, en ting for kroppen, at det bra for kroppen. Men det bra for hjernen også. Du får jo økt IQ av å ta kreatin. Yes. Når du litt eldre I hvert fall. Ha. Så det anbefaler jeg. Men så der, men ta store doser med det, eller? Nei, det en liten ter seg opp I vatten hver borra. Ja. Og kanskje en etter du har trent. Men altså, det ikke visst å ta større doser av det. Det ikke noe større effekt av det. Nei. Jeg tror grunnen til at kreatin så lite kjent, at det ikke et selskap som har en rett på det. Det et ganske billig produkt. Mm. Par 300 kroner liksom, for en stor, stor bok som du har I månedsvis. Ja. Og da det ingen som tjener store penger på det, så hvorfor skal de reklamere så hardt for det, når alle kan lage en generisk mono- Ja, for det liksom det der folk legger inn, det det her treningsbusinessen prøver å legge inn avansene sine, jo på proteinbarer for eksempel, ja. På produkter hvor du har en, så du kan... Putte på et avanse, ja. Ja. Nei, kreatin ikke noe dyrt, det kjempebillig. Ja. Og det jeg tar det opp I stor glass, dunker jeg med tablettene mine, så jeg good to go, altså. Ja. Og jeg opplever fryktelig mye stress I hverdagen, jeg opplever mye, altså, jeg tenker at det kjøret jeg har da, Mm. burde drepe meg egentlig ganske for lenge siden egentlig, for jeg har kjørt ganske hardt lenge. Mm. Bortsett fra at jeg har trening, jeg spiser bra, jeg trener bra, jeg søver bra. Mye sover da? 7,5. Ja. Eller 7. Ja. Hvis det, ja. Altså, jeg har jo den Oura-ringen her. Ja. Den har jeg hatt, jeg har hatt alle generasjonene nå, mm. så jeg på den tredje nå, og den good den også. Prøver å ligge på sånn 80%, 86. Ikke alltid får til det med unger som hyrer og skriker, liksom, men det viktig å ha den, ser den at ok, nå må jeg ta litt rolig her. Du har liksom, ja, hele sin 20-årene vært veldig eksponert og veldig I media og sånt, men det regimen du har nå har du kanskje ikke kjørt hele veien. Har du liksom virkelig hatt sånn kronisk stress som på en måte borderline og sendt deg inn I veggen på en måte? At du, liksom, du nesten fikk, har fått ja. Makspunkt? Og det opplevde jeg veldig tidlig. Oh, ja. For jeg gikk på Romerike Folkehøgskole som Sigrid Bonde Tusvik, Henrik Todesen, Else Kåss Furuseth. Mm. Ja, men flere sånne kjente folk som gikk der da. Ja. Og det var veldig, veldig gøy, men ekstremt sånn, du ble gira da. Da var vi 19-20 år og bare skulle jobbe døgnet rundt. Og vi satt opp Jesus Christ Superstar, og jeg var produsent og Jesus samtidig. Og det var en 3-månedersperiode der jeg faktisk... Og så det på folkehøyskole, så det mat 9, 12 og 6, liksom. Ja, ja. Og da var jeg borte. Da var jeg på jobb, eller da drev jeg på med noen greier. Så jeg spiste jo veldig lite da, I løpet av 3 måneder, samtidig som det var veldig mye kav og stress. Mm. Så jeg kom hjem til den vinterferien der, så bare kollapset jeg fullstendig. Og nå måtte jeg på sykehus og få intravenøs behandling, og det var sånn voldsomt da. Så da måtte jeg faktisk ta en sykemelding fra den folkehøyskolen I 2-3 uker for å komme, før jeg kom tilbake da. Og det var den gangen jeg gikk på veggen, liksom. Så etter det, så var jeg på en måte sånn, ok, her må ting skje. Ja, du fikk det ganske tidlig der. Ja, jeg gjorde det. Ja. Det var veldig bra det. Så jeg fikk sånn, ok, så jeg har sånn, I seng for 12, jeg greier med. Mm. Og så jeg ikke så, ja. Ja, det fungerer, altså, norskmelden, det fungerer, jeg har aldri likt det greiene der. Nei, samme her, altså. Det funker ikke, altså.
Men hva med sånn type, hvordan du på det, disse tingene her, som heller ikke mulig å markedsføre, som også gjør det i mine øyne veldig attraktive, jo bastu, kuldebad, pusting. Ja, hva skal jeg si? Jeg har ikke begynt med kuldebad. Jeg synes det ubehagelig å være i kaldt vatten. Jeg dårlig på det, altså. Jeg vil gjette meg for at du var ganske hardhaus på det. Ja, vi kan måtte gjøre det, men jeg får ikke sånn glede av det enda. Okay. Men jeg har jo elv. Rett ved siden av meg, og bastua står der. Fy fader. Det helt perfekt, og vi ser jo hvor, hvor glad folk når de der. De er i bastua, hopper ut i elva, går opp igjen. Det helt sånn opp til, og folk jo helt euforiske etterpå. Så jeg ser jo denne greia. Men jeg sånn, ok, skal jeg bruke en halv time på det? Ja. Eller skal jeg trene? Og da blir det alltid treninga, vinner alltid da. For jeg har ikke så, jeg har liksom, veldig, jeg har jo alle har få timer i døgnet, og så må jeg prioritere beinhardt. Og for meg er det viktigste å få treninga på plass. Og for den, og så kan jeg eventuelt flekse etterpå. Først trening, og så eventuelt venner får aldri tid til, for det er familie vi tar med da. Ja. Du har annen hver uke, du, har du det? Ja, annen hver uke, ja. Ja. Så det er jo, det åpner jo for en helt ny livsstil liksom, i 40-årene. Det er jo det er merkelig ironiske og rare med det. Ja, jeg har sånn opplevd det selv i noen år, før jeg fikk kull nummer to da. Ja. Og det var noen positive sider ved det. Man må jo si det altså. For du får jo liksom plutselig veldig mye tid da. Ja, du gjør det. Men det er også sånn der, det der du skal få tid til. For liksom, hvis jeg skulle gjort alt jeg hadde lyst til å gjøre, så snakker vi på en måte meditasjon, en Wim Hof pusterunde, eller er Huberman pusterunde. Og så ville det vært sannsynligvis en joggetur, styrketrening, pilates, sauna og kuldebad. Ja, da går det dagen godt. Det går jo ikke. Pluss sånn der, det finnes sånne meditasjonsteknikker som jeg synes virker uhyre interessante, som har gjort veldig lite, men synes jeg, og det er for eksempel han ene, hva heter han? Hele poenget er at han første han gjør om morgenen, visst nok, er at han stirrer inn i veggen en time. Ja, ikke sant? For å tømme den mentale inboxen sin, så da sitter han og tømmer han mailer, alle frustrasjoner på. Og han stirrer bare på et punkt til liksom, timen har gått. Og jeg har gjort det et par ganger, det er helt fascinerende. Og jeg ble sånn, når det har gått 45 minutter, så begynte jeg å lure på om alarmen kanskje ikke var skrudd på, at jeg bare satt der og sitter her i to timer. Liksom. Så det er, sånn, det er så mange sånne ting jeg er fascinert av, har lyst til å gjøre, men som man må begrense seg på et vis. Da. Sånn, man har lyst til å skape, man har lyst til å lage det her, man har lyst til å tjene penger. Og da kan man ikke drive og forsvinne inn i body, hva heter det, biohackingens verden for dypt da. Nei, akkurat det, da skal det være veldig mye penger i hvert fall. Ja. Da går det jo, hvis du har det. Men ja, jeg har funnet ut at ok, får en time, en halv trening hver dag, og den dopen min da på morgenen, og et greit kosthold. Du får jo ikke, kanskje ikke med noe diet, sant, med familie, det går ikke. Nei. Men med banke på med egg og kjøre på og sånt der da, det er greit nok. Men ja, da fungerer jeg godt nok. Men er det på kjøtt, sånn er det på kjøttkonsum også? Ja, ja, kjør. Men altså, ja, men jeg er ikke så kjempegira på svin da. Nei, ikke heller. Nei, men jeg synes rødt kjøtt, konge det, kylling, konge det, få på fisk. Altså, men jeg er ikke sånn karnivor, må jeg gå ikke, jeg kan også spise grønnsaker også, altså. Jeg er ikke sånn som Pimplotion som svimer hvis jeg ser banan og sånn. Ja. Jeg vet ikke om det gjør noe godt, og jeg søker ikke så mye til frukt. Jeg gjør ikke det, altså. Nei. Men, ja. Jeg er baker som faen for det. Altså, ja, baking, ja. Eget brød, jeg må ha eget brød. Ja, men jeg har kjørt noen eltefri oppskrifter, eller ja, ja. Kjører du hele full pakke, du, eller? Eltefritt, ja. Ja. Ja, ja, ja. Det er tingen. Jeg kjører, du har det der litermålet på opp til 11 dl, og så ferdig. Ja. Så har jeg funnet oppskrift, jeg bruker ikke oppskrift, men liksom funnet en sånn formel som funker da. Ja, ja, helt konge. Ja, ja. Og det er så kult med LT-fri, at du kan jo faktisk bruke det som rundstykke av og til, vet du. Ja. Det driper da. Og så er det, jeg blir bare sånn der, jeg synes det er så deilig å kunne gi noe annet enn butikkbrød til ungen da. Ja, ja. Og det er liksom. Men liker jeg det, synes jeg. Ja da, ja. De sier det i hvert fall. Det er veldig bra. Si ja, men det er kult. Men nei, det gir jo på en måte, med en gang det er nystekt, ja, ja. Du får det lukta i huset, sånn, ja, ja. Så er det sånn du slår. Selv om på en måte, det er et eller annet tilfredsstill med butikkbrød, for det er sånn, butikkbrød er så perfekt, og barn liker det perfekte. Liksom, en gang du kommer med noe som faktisk er ekte og hjemmelagd, som ikke ser, så ser ikke perfekt ut, så bare sånn, hva er det her for noe? Ja, dette er faktisk sånn du egentlig skal se ut. Ja, ja. Men har du prøvd å fryse egg, og så kappe det opp, og tar det av skallet, og så kapper det opp, og så tar det i panna, så var det sånn mange sånne minispeilegg. Åja, gjør du det? Ja. Yes. Så, nei, det har ikke prøvd. Nei, det er litt artig for ungene da. Ja. Hvis du har det, for da kan du ha sånn 2-3-4 speilegg på ei brødskive, eller sånne små. Så
Skjønner du poenget, sant? Ja, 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 ja. Det høres veldig gøy ut. Ja. Så, så du putter kompott. Ja, det var litt morsom idé. Ja, bare sånn liten sånn. Men du tar skallet etter det fryst? Ja. Etter det fryst. For da, da har du et, eller tar du ut av fryseren, tar ett sekund under varm vann, sånn at det løsner litt, og så bare tar det av, da har du et sånn frossent egg da. Ja. Tar du en skarp kniv, kan, har du kanskje fem stykker da. Og så hiver du i panna. Før det smelter. Jeg synes det rart at ikke egget liksom bare utvider seg og sprenger i frysen. Ja, det gjør kanskje litt det altså, men ikke så mye at det renner ut eller noe. Ah. Så skallet er på en måte knekt når du får det ut da. Den er frekk. Ja, det er artig. Så det er sånne små ting, så det, for ungene er ikke alltid så motivert for den maten i laget i hvert fall. Ja. Jeg har fått kjæresten også introdusert et godteri-hack for barn. Druer i frysen. Yes, den er jo classic. Ja. Det var ikke jeg klar over. Classic, ja, ja. Classic, faktisk. Ja, det er fint det, altså. Ja. Det, veldig... det tar lang tid liksom, å få tygget den fanskapen, altså, da blir det... Ja, det er artig konsistens på det. Mm. Mm-hmm. Det er litt rewarding. Og så putter jeg, det jeg har gjort, det er å putte honning da, etterpå for å få ekstra usynt. Da. Eller usynt, i hvert fall ekstra søtt. Jeg synes også, apropos at det er litt søtt, hvordan vi jeg ser også på en måte frukt og honning, vi er dratt frem som... det fine alibiet til sukker. Ja. Og jeg heller jo veldig mot Birger Svius der, da, sånn type at okay, om du tar en sukkerbit, eller om det er honning eller ikke, ja. Det ender opp til å bli det samme, men da klikker du fullstendig i ernæringsmiljøen, ikke sant? For det er jo en råvare har jo en helt annen status enn det hvite sukkeret, selv om på en måte, prosessen og endestasjonen blir tilnærmet likt, så er det sånn, det er et eller annet mye mer ekte å ta liksom honningen ja. I yoghurten, eller i brød, ja, eller sånn, ja, ja, ja. Enn liksom... Sukker, ja. Ja. Satans. Ja, ja, ja. Ja. Mm. Så det er sånn, og det er med en gang du begynner å rokke litt med, og det er det som skjedde når Birger Svius bare sånn, ja, du tar en sukkerbit eller banan, det er sånn, det er et fett, og da bare... Ja. Fy faen, det eksploderte, ja, da var det som treningseksperter, og bare, nå har Wolfgang gått for langt, liksom. De skal bare slutter å følge den jævla podcasten her, det var sykeste, disinformasjon, ikke sant, bare fullstendig. Jeg tenkte bare sånn, der, hva er det, de er ikke sure på grunn av at en professor sitter her bare og sier banan og sukker, det er fordi det traff dem da. Ja. Jeg tror det traff dem at liksom, de er litt avhengig av den bananen og den honninga og den... rosinene, for de trenger den søtningen ja, i livet ja, ja. Sitt, det er der liksom det ligger og det, og det er bedre enn ja. Det andre det føles ja, bedre ja. Det føles som at jeg spiser ikke så mye sjokolade og, ja. Og godteri og smågodt, men jeg er veldig glad i frukt da. Ja, og honningkrukka er tom liksom ja. Men i samme brus, hvis folk skal drikke brus kjører sukkertek, ass ja. De kjøttkola i stedet for å få i denne Pepsi Maxen som bare, at Norge er jo det landet altså hva jeg sa, Norge drikker mer Pepsi Maxen enn hele USA til sammen, ja. Det er ganske godt gjort. Jeg er litt sånn, jeg er mer bekymret for det psykiske påvirkningen av å drikke brus. Sånn der. Det er litt sånn, hvis du kan ta den der, folk er veldig opptatt av det vitenskapelige, jeg har diskutert med kompisere om dagen, at man er veldig opptatt av sånn, hvis jeg tar sauna, ja. Eller kullebad, så kommer alltid sånn, mine guttevenner kommer og sier sånn, ja, men hva er fordelen med sauna? Hva er oppsiden med kullebad? Hva får du ut av det? Ja. Hva sier vitenskapen da? Så jeg sier sånn, det er masse rart, men først og fremst, så er det, jeg får en sensasjon av at etterpå så føler jeg meg 10 kilo lettere, jeg føler meg raskere, smartere, et sinnssykt velværeaspekt som jeg ikke har kjent på noen gang, ja. Pluss at jeg får møtt kompisene mine oftere, og vi sitter og prater en time, og det ville jeg ikke gjort. Så det er den sosiale og fenomenet av å være med bastun, jeg driter i hva vitenskapen sier, men den der kan ikke, liksom, du kan ikke ta det bort, det for meg er liksom det viktigste med bastun da. Det er liksom min analogi inn til brus og Pepsi Max. Jeg synes ikke en voksen person skal gå rundt liksom en brusboks og drikke Pepsi Max. Og, altså, hva faen? Det er et eller annet sånn, det er ekvivalenten å gå rundt i joggebukse. Jeg er sånn. Jeg gjør aldri det. Ikke sant? Og du klær deg ned, du drikker, altså, ja. Step up, drikk ordentlige ja. Ting da. Drikk, vær litt mer klasse i valgene dine av enn å liksom, drikke brus som er faen meg for barn, ikke sant? Ja. Det skjer noe med huet og fremtoningen din, og personen å drive og drikke brus og lett brus. Altså bare sånn, det verste jeg ser er sånn der Pepsi Max junker, voksne mennesker som bare sånn, det der er... Ja, og det er avhengig, så sykt avhengig også. Altså, du får ikke slukka tørsten med noe annet enn Pepsi Max. Nei. Du drikker vatten, og det hjelper ikke. Du må ha Pepsi Maxen. Ja. Det er noe sånn størselig avhengig. Da synes jeg på en måte blir heller kaffeavhengig, eller nesten blir alkoholiker. Ja, det synes jeg. Det er mye mer klasse å gå rundt med en sigar og noe cognac og whisky, enn å gå rundt med en Pepsi Max-boks. Ikke sant? Altså, jeg vil heller henge med førstnemte en Pepsi Max-fyren. Ja, ikke sant? Sorry, jeg synes jeg har alle Pepsi Max-venner der ute. Men, ja, det er mange, ass. Det er veldig mange. Nå visste det mange, ja. Ja, jeg visste det, men det er sånn, alle er jo enige at det er litt badass med sigar. Jeg røker jo ikke sigar, aldri røker sigar, men det er jo badass å se på. Og så er det sånn at man visker i cognac, altså det er noe mer,
det noe med det litt mer stil og klasse over det enn den jævla brusen. Ja. Ja, jeg tror det gjør et eller annet med sinnet ditt. Bare sånn, du sitter ikke på en fin restaurant og dytter i deg brus, da er det plutselig, da er det, skal du ha vin da. Ikke sant? Ja, for da skal du være fin. Ja, ja. Da switcher du om. Skal ikke Pepsi Max, tør ikke å bestille det der. Så det en... Men du trener mye for deg selv, altså. Men ikke noe vekter, du? Nei, ikke noe vekter. Hvorfor driter du det? Det er bare sånn at det gjør et poeng og eksperiment og ut av sånn der, jeg liker... at jeg kan ta vare på kroppen min og bli muskuløs og sterk uten av å gå i noe som er veldig lite organisk som et treningsstudio som et, at du skal liksom ligge på en benk og gjøre noe som på en måte er det er en sånn hyperaktig trening isolert, noe som virker veldig lite naturlig, så jeg vil jo heller ha den der, det jeg har skjønt kalles bondestyrken, altså jeg vil ha en styrke ja. Og ja, ikke det at jeg har den, da burde jeg jo åpenbart jobbe på en bondegård og gjort fysisk arbeid mye mer, men jeg vil gjerne etterligne skal si, naturlige styrkeøvelser ved å bruke kroppsvekten da, og finne liksom, hvor tungt det kan være pilates, hvor tungt det kan være calisthenics. Det synes jeg er mye mer interessant at man også da, i kombinasjon med mye kjøttspising kan bli så jævlig sterk uten av, for jeg har også vært på helse, så, treningsstudio og kjørt hele en faste bag, to-tre harde økter i uka, proteinpulver og alt liksom hele det kjøret der, men jeg synes det er mye mer spennende og givende og mindre skadeutsatt og at og jeg savner jo også på at jo eldre jeg blir, jo stivere blir jeg. Og så er det på at et sånn styrkeromme kan ikke gjøre noe med stive hoften mine. De kan gjøre meg stivere. Du kan få diskopeks liksom, og store biceps og en jævla fin tavle liksom, men det greier jo så faen så vidt å gjøre å bøye deg ned og plukke opp handlepostene. Så det der kombinasjonen av å være myk, fleksibel og sterk. Jeg digger jo de her Magnus Midtbø-styrken og han der norske Sondre som er sånn der calisthenics på Instagram, som har millioner av følgere, han som står på hendene opp med en hånd, ja, og så kaster seg rundt. Imponerende. Altså, det er styrke på et nivå som jeg beundrer, da, og synes det er gøy å gå i den retningen der. Vi klatret jo en del, eller buldret veldig mye før. Ja. Og det var en fantastisk måte å bli sterk på, egentlig. Mm. Og da var jo Magnus som drev på samtidig, ofte inne på klatreverk og sånn. Og det å se han aktivt, altså, du skjønner fort at han er på et annet nivå, da. Men det er veldig inspirerende da, å ha en så sterk og rask fyr i veggen som han er. Ja. Han er bare... Ja, han har høy apefaktor, hvis det lover seg. Ja, ja, men han er, sånn, han er jo et forbilde, liksom. Det er jo både på sånn, å kunne leve av dette her, YouTube, Instagram og hvordan han klipper, og liksom, det er jo den tekniske og den business-delen, men bare sånn, nå er det jo han fortsatt i 30-årene da, er ikke det? Så han skal ikke få for mye skryt her. Nei. Han får vente at han blir sluttet 40, men du ser jo at han kommer, han har vel... Det er vel et eller annet sånn type, når du har vært så aktiv gjennom hele livet, som spesielt 10-årene og 20-årene, så tror jeg du får veldig mye gratis, og du har veldig muskelstyrke som du kan bruke opp i 40-årene. Så da tripper han godt å være sterk hele veien. Det er det jeg bekymrer for med den oppvoksende generasjonen, da, som ikke er så aktive nå, hvordan det går når du blir litt eldre. Da. Ja, som det der, jeg skal bare svare søsteren min. Ja, gjør det. Jævlig fort her. Gå og gjør det sakte, hvis du vil. Hæ? Hun gjør det sakte, hvis du vil, også. Sånn. Ja, det er altså det der jeg synes og det er sånn kjendiser, skuespillere og Erna Solberg og politikere har begynt å, altså, gjennom liksom, mange årene å hylle av denne gamingkulturen. Ja. Sikkert med det rette liksom at ja, for noen så er det som du treffer, kommer inn i et miljø hvor du blir akseptert, du finner likesinnede, men det volumet og det totale aspektet av gamingmiljøet er bare så tappende for liksom den sosiale treningen. Du får ikke noe fysisk utbytte av det, du får ikke noe dagslys, du blir, og så er det som de tingene som du forelsker deg i gamingverden er så kognitivt manipulert for at du skal sitte i mange timer, at du blir altså hjernevasket inn i spill som er ment for at du bare skal konsumere timer. Du taper så mye liv på det at det er fullstendig liksom feil å drive og pushe det der gaming-narrativet, at liksom, dette her er bra for unge. Ok, i små doser, ja, men de taper så mye av det sosiale, skal vi si, kontakt med naturen. Da. Ja, absolutt. Og du taper jo også sosiale skills i virkelig liv, da. Altså, det er sånn der, jeg tror så, det var en veldig uøytydelig spørsmål fra USA, men sånn, det jenter synes var minst attraktivt, var jo liksom gutter som gamer. Ja. Og den stemmer sikkert ikke, men noe sannhet er det i det. Jeg tror liksom, det er sånn. Jeg har prøvd, jeg fikk jo masse Playstation som kastet etter oss, sant? For vi jobbet med det greiene der. Vi får ikke til, liksom, vi får ikke til å bli sånn,
Jeg synes det kjedelig, jeg synes det bortkastet tid. Jeg har så mye annet på agendaen da, som heller vil bruke tid på. Så jeg heldig sånn sett, for jeg har en sterk motor, det er sikkert du også, som er sånn, vil ikke prioritere det, men så ser jeg andre som blir sugt inn I det da, og bare bruker hvert ledig sekund liksom, på å gjøre det greiene der. Det en stor forskjell mellom den generasjonen min som vokste opp med PC, ja. Som måtte lære seg, altså du måtte lære, nå du bare skru på en enhet, så spiller du. Og det den store forskjellen, at de som vokste opp med Amiga, PC, Apple og måtte sette sammen maskiner og finne ut av dette her selv, ble også, fikk en snarere vei inn til å bli dataingeniører, til programmerere, for du måtte lære alle tingene på egen hånd, og det ga oss en gateway inn til liksom, at du kunne bli ekspert på noe, bli god på noe, men nå alt så utrolig sånn, brukersentrert at du bare kommer inn I det, du bare setter på, spiller, og blir bare en junkie. Og det så for eksempel, jeg husker jo, den podcasten her jo et helt vilt resultat av at jeg begynte å lage musikk da jeg var 14 I en sånn tracker-program. Oh, ja. Så jeg lagde musikk siden jeg var 14 og kan skru lyd, ikke sant? Og så begynte jeg å kjøpe videokamera og redigere film på videregående. Og lage skoleprosjekt og alt mulig sånt, og det var dritvanskelig, for det fantes ikke noen bra programmer til det. Nei, samme. Og dyrt, ja, ja. Og så lærte man seg det, ikke sant? Så har man alle disse interessene her, som kommer da i tro av å være PC-interessert da, på den ja, tiden sant. Der. Ja, ja. Og så kommer det til glede, liksom, eller til nytte senere I livet da, og der tror jeg liksom, spillverden nå veldig mye mer. Den nytteverdien som kommer senere igjen, den kommer bare til spillprodusenten og ikke til brukeren. Ja, ja, ja. Kanskje hvis du blir droneoperatør, kanskje du kan. Yes, droneoperatør, men det liksom begrenset hvor mange droneoperatører man skulle ha da. Så det du har jo drone, eller? Ja, ja, ja. Men nå må man kanskje... Det går så fort, de nye reglene kommer så fort. Er regler på det? Regler på det? Har du ikke drone, du, kanskje? Nei, nei, jeg har jo en kompis eller en produsent jeg, som flyr drone. Når vi ja, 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 nei, det sånne regler. Du må ha sånn sertifikatopplegg, eller sånn meld inn. Ja, du må det, ja. Ja, ja, på luftverns... Ja. Og nå skal jeg stramme inn litt, så jeg tror jeg må oppgradere sertifikatet mitt litt. For nå, de som var under 250 gram var jo ikke noe stress før. Nå tror jeg begynner å bli stress med deg også. Ja, men det helt åpenbart at det ikke har vært et terroranslag med... Eller altså, det har ikke vært noe terror med drone enda. I Norge, utrolig. Ja. Ja, sånn type i fredstid da. Ja. Ikke sånn i krig, så jo det I bruk hele tiden. Men bare sånn at det bare sånn... Hvorfor løpe inn og sprenge seg selv når du kan hive inn en drone? Ja, det akkurat det. Så nei, altså... Det tyster tema å avslutte med. Ja, veldig gøy. Men for uansett, jeg veldig glad I drone. Og jeg har øvd mye på det, og jeg har begynt ganske god på det. Jeg gjorde den feriepæler-greiene. Reiste rundt I Norge og fant kule plasser og, som folk bør se på, feriepeller.com. Og da var det bare sånn, ja, den dronen drar det så opp, altså. Du får løftet opp, I hvert fall I norsk natur med fine bilder, og kjører I 70 etter båten og sånn, det tøft. Men altså, jeg håper det, at du får, at folk også følger de, du, det privat på YouTube, eller på motvind du vil ha trafikk? Nei, jeg tenker at det viktig å få det på motvind I. Ja. Altså, jeg skal bygge, ja, ja. Motvind sin kanal viktig, for jeg legger ut alt der. Ja. Og så skal jeg sikkert legge det sikkert dobbelt på min egen også. Jeg skal begynne å gjøre det I hvert fall. Jeg har ikke gjort det hittil, men jeg tenker at jeg ser jo Sindre, han gjør jo alt på sin private kanal. Altså, jeg begynte litt nå på å la den første på TikTok her om dagen og se at det går jo veldig bra, ja. Faktisk. Du får jo mye views med en gang. Så jeg skal begynne å legge ut mer på min private ting om sånne ting. Så folk som vil se farmen innhold får heller gå på andre kanaler da. Ja. Men har du og Sindre Vig Nordby møtt hverandre, eller kjenner hverandre? Ja, vi møttes i Arendal. Ja, kult. Og vi snakket før det også på sånn melding og sånn. Mm. Og han bruker jo noen av videoene mine I sine klipp. Jeg ser det. Og det synes jeg helt konge. Ja. For det gir jo mer spredning og inn. Men det så artig, for på YouTube så snakker jeg jo veldig sakte. Ja, det litt vektig. Ja. Det sånn pedagogisk. Veldig. Og det jo, målgruppen her jo 50 pluss. Er det det? Ja. Sånn her går, så det tar jo 14-15 minutter. Men, altså, men det poenget er at du skal klare at innholdet skal synkes inn, og du skal få det inn med T-skjei. Ja. Så hvis du gidder, så kan du noe etterpå. Mm. Men så prøvde du å klippe det om til TikTok, så prøvde jeg, nei, det går ikke an. Det går jo alt for trått det her. Selv om vi klipper raskt, så går det for sakte. Ja. Så vi må rett og slett gjøre dobbelt jobb, og det bare det som så kjedelig. Du må ha Instagram med en måte å gjøre det på, Snapchat en måte å gjøre det på, og så har du YouTube som wonk, eller Facebook, da, så går det sakte. Men har du prøvd å sette farten til 150% eller noe? Jeg har kanskje gjort det, ja. Og bare holde pitchen på samme. Ja. Ah, juks, ass. Ja. Ja, men altså det ja, jeg stor fan av arbeidet du gjør, og det jeg håper du fortsetter med det, og liksom, ja, takk. I de, alle kanalene, og ja, berømmer virkelig som motvinn, Eivind Salen, deg som har vært I studio her, for tid og engasjement og hele pakka. Takk, ass. Ligger med det. Vi gleder oss til å høre mer vindkraftsprat I podden, og ikke minst energiprat. Mm. For det det som det handler om her, da, å få til en energipolitikk som faktisk fungerer for folk. Ja. Så det sånn alltid sånn klassisk, jeg får inn sånn typ
Ja, nå det faen på tide at du begynner å få inn motsatt synspunkter og sånn. Ja, kom I kommentarfeltet da. Få høre hvem skal inn her liksom. Hvem det sånn for eksempel Gaute her kan møte I debatt da. Det har vært sånn måte. Ja, det har vært kjempe. Vært kjøre en debatt her med Fornybar Norge og deg og Eivind Salen hadde jo vært helt fyrverkeri. Å, jeg konge. Med sprit. Ja. Det ikke så mye alkohol lenger da. Nei, du har sluttet med det. Nei, det skal vi... Orker ikke, ass. En time alkoholfri, og så en time sjøslag etterpå. Ja. Ja, men det tror jeg faktisk du har... Det kult, vet du, for da du du ikke helt neutral da. Du jo litt sånn høyre... Eller sånn, ja, du vet ikke, men det greit det. Ja. Moderatoren trenger ikke være neutral. Nei, det ikke sant. Det jo når Trump og Harris skal I presidentdebatter, så det jo på kanaler som... Åpenbart. Det demokratisk vente da. Så ja, det ABC var kjør, var det noe en ganske demokratisk linje. Ja, det det ikke sant. Så det men nei, jeg tror den debatten kunne fint foregått uten at jeg blandet meg inn I det. Jeg tror ikke man trenger å gå så utrolig Fredrik Solvang til verks på noe. Jeg aner ikke. Nei, kjære, kanskje. Kanskje blir for god stemning og at det sånn... Nei, det tror jeg ikke det blir altså. Ok. Nei, men det veldig spesielt. Hva har du hatt fra fornybaringen da? Nei, det samme. Det Fornybar Norge jo bare en interesseorganisasjon, så det jo artigere egentlig å snakke med utbygger. Mm. På en måte. Jeg kan også snakke med Fornybar Norge, men da kan jeg gjerne snakke med Åsland, ikke gjerne. Eller noe fra regjeringen, eller med, som sitter I energi- og miljøkomiteen, som faktisk bestemmer noe her. Mm. Altså Fornybar Norge virker jo som har sånn, det bestemmer jo hva regjeringen skal si, ja. Men det jo på en måte politikerne som bestemmer ting her. Ja. At Fornybar Norge en betalt interesseorganisasjon eller lobbyorganisasjon, da vet du hva det vil si. Ja. Det jo ikke vits å diskutere med deg egentlig på en måte da. Mm. Du kan komme med motargument, men de vil jo ikke endre syn, for de har betalt for å mene det de skal gjøre. Ja. Men å snakke med en politiker, det jo der det interessant. Mm. Synes jeg da, for at da kan du liksom, ja, men hva tenker du om fremtiden til Norge når du sier det her, for eksempel da? Mm. Sånn som Sigurd Rafaelsen I Arbeiderpartiet. Sofie Marhaug, kjempebra. Ja, Rødt, men det jo dessverre et veldig lite parti da. Mm. Men Marius I FRP, flink fyr, han elektroingeniør. Kan skjønne energi da. Ja. Det det som ofte problemet at folk snakker om I ganske avanserte felt uten å egentlig satse inn I det. Og vi kan forstå når man sitter på Stortinget at det fryktelig mange saker vi skal sette inn I, men da kan det være smart av og til å si, vet du hva, at jeg kan ikke noe om, I stedet for å mene knallhardt det du fikk på det arket med tre punkt. Mm. Ja, men vet du hva, dette må vi få til på et eller annet vis, altså om ikke hos meg så det vel kanskje Fredrik Solvang, hvis du hører på. Eller, få det på. Du, vi må wrappe opp her, men tusen takk for praten. Det jo takk for Pellegrino, ikke engang sponset. Du sponset for tiden for deg? Nei, vet du hva. Hvis det noen folk der ute med boblevann-connections, ja. så Grans, huk meg opp. Grans taffel, så ikke undervurdere det, ass. Åja, det fin. Jeg har blitt vant til Grans taffel, ass. Det bare vann, salt, det ikke noe faenskap oppi det? Ikke noe faenskap. For Ramløs har noen greier oppi som ikke bra. Har du det, ja? Ja. People Ocean sa det, så Ramløs sa, nei, bare noe greier oppi. Ikke sant, for det lite salt da, kanskje, den taffelen da, men ja. Ja, kanskje. Snakkes! Nydelig, du var hyggelig å både bli kjent med og endelig møte deg. Mm-hmm. Ja, så prater vi igjen veldig snart.